postmoderne wasteland. Postmoderne wasteland. Altså, jeg dro egentlig gardinen opp litt bevisst her også. For jeg regner med at du har et med din årgang at du har et forhold til gamle Fornebu da. Jeg har det. Ja. Jeg drikker kaffe fra Caravelle, en Caravelle-kopp. Åh? Du vet at kaféen på gamle Fornebu heter Caravelle. Ja. Og, I ankomsthallen der? I ankomsthallen, ja. Ja, ja. Og så, da lillesøsteren min var liten, så var det et lampe, noe grøt og noe greier. Så den koppen ble med for som babygrøt da. Ja. Og så endte den opp hjemme. Og den var laget i Tjekkoslovakia. Ikke noe mer Caravelle, ikke noe mer Tjekkoslovakia. Men jeg bruker koppen hjemme. Du har den enda, ja. Ja, ja, ja. Ja. Så den har fått sånn retropreg på seg med alle oppvaskrunder og sånt også, sikkert. Ja, den er hvit med alt skriften er blå og ganske sånn godt slitt. Jeg er glad i denne koppen. Det er noe med menn, gamle sokker, bokser eller truser og kaffekopper. Altså, de skal slites ut. De skal slites ut. Og sko. Ja, det er jo... Den har vært gift i 11 år, men nå har jeg ikke noe undertøy som er eldre enn ekteskapet mitt lenger. Jeg begynte å slutte å legge merke til når liksom klærne forsvinner fra skapet, for nå har det bare begynt å bli kastet, ting som er hullet og sånt. Ja, ja. Så det er jo det er for så vidt greit, altså, du blir ikke tvunget til å oppgradere i en rettslett av behov. Det er en mangel i garderoben der. Ja, så er det liksom undertøyshopping for voksne menn. Det er ikke veldig prioritert. Nei, det er bra vi har postordre på akkurat de tingene der, altså. Ja, ja. Men det som er morsomt da, som vi sikkert kommer til å snakke mye om her, og det er jo, med din, det tenkte jeg jo på med din nye bok, ja. Gullbrikkespillet, så skriver du jo, du kan jo få lov til å gå i dybden og forklare veldig godt den trilogien og sånt, om at du skriver mye om, eller hvert kapittel tar for seg en ruin i europeisk sammenheng. Mm-hmm. Og så tenkte jeg liksom, hva er det vi har foran oss her på Fornebu her? Det er jo ruinen av den nasjonale flyplassen, hvis jeg faktisk kikker rett ut på her nå, som er jo et vitnesbyrd over liksom hvordan Bærum og Fornebu så en gang i tida, med flytårnet der borte og en hangar der og sånt. Og så tenkte jeg det var et sånt fint sånn bakteppe her, da, at vi har en ordentlig flyplassruin da, ut for vinduet her. Ja, absolutt. Og så det vi ser ut på er jo heselig. Ja, du vet hva som er her. Og det er et viktig aspekt ved ruinen. Så som, jeg er ikke kulturpessimist, og jeg har egentlig ikke noen problemer med at ting forfaller. Mm. Alle bygg som finnes i verden i dag vil en dag ikke lenger finnes. Det er litt vanskelig å forestille seg, men det er helt sikkert. Mm. Stortinget, slottet, alt sammen kommer til å smuldre og forfalle i tid. Men jeg skriver at den følelsen som ruinen vekker i mennesker, det varierer. Men en følelse som mange vil føle når de ser en storslagen ruin, er den følelsen av at vi klarte ikke å tangere våre forfedre. Mm. Dette klarte de, og dette er hva vi presterte. Mm. Og nå var ikke gamle Fornebu veldig vakker, men vi later som at gamle Fornebu var som Tempelhof i Berlin eller noe sånt, et stykke arkitektur og ikke en brakkerigg som det faktisk var. Og da ser vi, det vi ser utover her er et hjørmet landskap der man banker opp bygg som ser ut som skoesker, og som ikke står i forhold til hverandre eller til naturen på noen som helst måte, og så forsøker man å kompensere for det ved å ha noe som streamer av sterke farger hist og her, som om det skulle være et tegn på kreativitet og livsdrag. Men det ser jo litt ut som at Darth Vader vant, og at Imperiet har kommet for å bygge base på Fornebu. Ja, det er helt klart. Altså, her er det Oboz som har fått fritt spillerom til å bygge opp boksene sine sånn som du vil. Så det vi ser utover her nå, den grusplassen her var jo da... Kom litt an på hvordan du ser på den, men starten på den ene flystripa da, som endte jo ut ved Storia helt på enden der. Så det her var liksom starten, og nå er det da en covid-19-teststasjon. Drive-in som du ser foran her, det var jo veldig lang kø i sted, så her er det jo full aktivitet med koronasjekking. Mm. Da jeg var liten så var jeg ofte på Fornebu, fordi bestefaren min var sjefsrevisor i SAS. Oi! For meg så var det litt sånn, Fornebu var et sånt sted preget av høytid, han gikk alltid i dress og slips, var en veldig seriøs mann, som du kan forestille deg en sjefsrevisor er, og liksom å få være med ut her, det var veldig gøy da. Ja, jeg vokste opp på Høvik her borte, så vi var jo veldig vant med flystøyen, og at det var veldig kort vei til flyplassen da, men
det jo sånn, det fint at liksom hele arealet her ute har blitt frigjort for, for både næring og boliger og sånt, men så kan man diskutere liksom den arkitekturen som kommer opp her. Det liksom gitt tid man i. Og jeg ville vært veldig overrasket hvis det kom veldig mange flotte bygg opp hit på Fornebu, hvis man hadde... Det ville jo overraske meg sånn med tanke på tiden vi lever i da. Det litt sånn synd... Kan du ta mikrofonen bare litt nærmere? Litt, bare litt nærmere. Sånn. Ja, men det litt sånn synd at... at vi bygger så mye akkurat nå, fordi vi har så utrolig dårlig smak nå. Så hvis man skulle liksom ta et historisk perspektiv, så ville du kanskje ønske at fanken, kunne vi ikke bygge dette her på 1890-tallet, da ville vi fått en veldig vakker bydel. Vi ville fått en gigantisk versjon av Grünerløkka, kanskje, med parker og springvann og stukaturer. Det ville vært et godt sted å bo. Og det er veldig fint at vi bygger ting nå, det er bare synd at vi bygger hele Oslo akkurat nå, fordi vi er i et... i en fase der en sånn ganske dekadent modernisme preger arkitektene, der man ikke anerkjenner estetikk, eller at det vakre som en meningsfull kategori. Mm. Og i Norge så ligger vi litt grann etter det vi ser i andre land, men både i USA, i Storbritannia, Tyskland, Frankrike, men mest i Storbritannia, så har man nå tatt grep for at man ikke skal lenger skal bygge så heslig. Og det er den Building Better, Building Beautiful rapporten som Roger Scruton, Storbritanniens store konservative filosof, var med å skrive, er jo ferdig med å implementeres nå. Og vet du hva? Det er kjempepopulært, fordi hvis du gir et vanlig menneske valget mellom vil du bo slik, og så gir vi bildet av barcode, eller slik, en bygård på Grünerløkka, så er det ikke sånn at to av tre... vil velge den ene eller den andre. Det er slik at 99 av 100 vil velge Grünerløkka, men de kan godt flytte svigermor dit. De vil gjerne at noen skal bo i barcode, bare ikke helst dem selv. Ja, ja. Ja, ja, helt klart. Men det her snakket vi masse med Øde Nærdrum, og han var besøk her også. Han er sånn, både den moderne arkitekturen, liksom, hvor man distanserer seg fra naturen og sånt, men det jeg synes er så rart virker jo sånn, hvorfor skal man bygge noe man... Arkitekten må jo vite her bedre enn noen andre at det her er ekstremt lite tidløst. At vi kan jo se allerede nå, og mange mener sikkert allerede nå, at barcode for eksempel ser jo litt datert ut allerede, selv om det ser veldig hypermoderne ut. Vi vet jo at det her kommer til å se corny ut om 15 år. Ja, det kommer til å se verre enn corny ut, fordi det er for modernisme forfaller veldig stygt. Hvis du bygger et bygg i marmor og murstein, så vil det sannsynligvis bli en ganske vakker ruin ut av det. Mm. Mens modernistiske bygg, de forfaller på en ganske sånn sjokkerende måte. Så som jeg var i arbeidet med boka, så var jeg i Kroatia og besøkte et monument som ble bygget til minne om partisanenes kamp mot fascisten i 2. verdenskrig. Dette var et kjempemonument som de bygde på toppen av et fjell, 9 etasjer høyt. De måtte ta opp lån fra IMF for å finansiere det, for at det skulle kles i svensk rustfritt stål. De fikk svenske metallurger ned for å sørge for at det ikke skulle bli rustrimer på dette. Åpner i 1983, og så skjedde det som skjedde. Kroatia erklærer uavhengighet. Dette blir et sted hvor serber og kroater slåss mot hverandre. Stedet forfaller, og nå ligger det da i en ruin. Og det ligger da i, det er jo da, litt under 40 år siden. Dette ble åpnet, og det ser helt forferdelig ut. Jeg klatrer litt rundt i en stund, og det er ikke... Det er en veldig fremmedgjørende ruin. Og ikke fremmedgjøre på en litt annen sånn kul og spacet måte heller. Det er bare, du ser det og så tenker du, men dette må jo noen bare jevne med jorden. Men er det ikke rart hvordan vi setter forskjellige verdier på ruiner, at det er vakre ruiner og fæle ruiner, sånn som det her forlatte byen i Kina, du ser sånne fotografer kommet inn, sånne der byer som de har satt opp en haug med sånne skyskraper eller sånne boligblokker hvor naturen har tatt fullstendig over. Da. Det er sånn iskalle spøkelsesbyer, og så har du liksom vakre middelalderruiner og sånne type ting. Ja, man tenker på at sånn ruinturisme er jo den aller eldste form for turisme. Cicero skriver jo brev til en venn fra ruinen av Korinth, som vi kjenner fra Korinthe-brevet. Men Korint hadde jo ikke vært en greie for romerne på mange hundre år. Det var bare en ruinby, som en vakker ruinby. Og sånn har det vært at vi alltid har vært tiltrukket av ruiner, for alle bygg skal
ødelegges. Det som spesielt med vår tid at det en sånn gresshoppementalitet der hvis det en flekk som ikke asfaltert, så skal den asfalteres. Hvis det en eplehage der det ikke står enda en fuglekasse, skal man bygge enda en fuglekasse. Mm. Og så, det jo ikke et veldig, det sier ikke noe pent om vår kreativitet og mangfold, for det jo et sånt, har ikke du også lagt merke til at, det ikke tegn i tiden at jo mer vi snakker om mangfold, jo mindre det av det? Ja. Og det jo gjerne ensidig mangfold da. Ja, nettopp. Så at, hva var det? King Missile hadde en fantastisk sangtekst. King Missile eller sånt progband fra 1990-tallet som sa I want to be different like all the different people I want to be like. Ja. Og det jo også litt av norsk arkitektur i et nøtteskall, at det annerledes på samme måte som alle andre. Ja, men det jo en bevegelse på internettet her også. Fordi jeg så blir sånn der, det her med ruiner, eller hva det heter liksom, på sånn Google-språk, det heter sånn abandoned places, abandoned buildings og sånt. Og jeg ble jo helt hektet på det greiene her. Begynte å prøve å finne høye oppløselige greier, skal henge det opp på veggen. Og vi gjorde jo faktisk det også. Det der, det var noen sånne britiske, kanskje du vet det, sånne britiske forsvarsinstallasjoner, langs kanalen der, som noen slags sånn kuppelaktig ting som står ute i strand, et stykke ut for stranda. Ja. De fikk jeg printet opp og hengte opp på veggen, og kona sa sånn, ja, dette her, skal vi ha det her på veggen lenge, liksom? Og et sånn kråkehus som var liksom forfallen, som, masse sånne ting hengte jeg opp, og det synes jeg var liksom litt, jeg vet ikke helt hva som var greia med det, men jeg var liksom kanskje litt hekta på det, på liksom det styggvakre. Ja, hvis jeg skal si noe pent til deg, så Goethe mente jo at det evnen til å verdsette ruiner et tegn på et raffinert sinn. Det en slags sånn syretest om at ja, det må jeg si. her er det en person som i stand til å verdsette mye annet også. Og det er jo, på grunn av at det et element av nostalgi, et element av tristesse, men også av aksept, og kanskje viktigere en forståelse av hvem vi i dette bildet. Vår generasjon bare en av tusener av generasjoner som har gått foran oss, og etter at vi borte, så vil ingen huske oss. Ikke 80 år etter at du død, så det ingen som lenger vil forbinde noen ting med deg, og du vil sannsynligvis ikke ha satt merker etter deg, som andre vil. Og det jeg tror at det også en sunn måte å se seg selv på. Vi har en tendens til å tillegge oss selv for stor viktighet, ganske enkelt, og kanskje historien for lite viktighet. Men tror du det annerledes nå som det digitale oss kommer til å leve så lenge vi har liksom, elektronikk og harddisker? Og, altså, livene våre lagres på en litt annen måte nå enn det har gjort noen andre tider som vi vet om i universet, da. Vi, hvis vi skulle forsvinne i morgen sånn helt superteoretisk eller hypotetisk, så vil det jo fortsatt være en del sånne digitale spor etter oss som ikke vil få vitere. Så rørende, hvem det som ikke har mistet alle bildene sine som han hadde på digital backup? Jeg mer urolig for at et eller annet skjer, og så mister vi hele vår kulturhistorie. Ikke med en sånn en glitch, men sånn. I boka så besøker jeg Atosfjellet, og Atos har kanskje mange ikke hørt om, men dette de ortodoxe kirkenes Vatikane på sett og vis. Glem pave, det ingen pave der. Men disse 20 klostrene på Atosfjellet, som en uavhengig del av Hellas, har praktisert kristendommen på samme måte som det man gjorde som Jesus Kristus og de 12 disiplene, og deres funksjon har vært å være en bankboks, å være en minnepinne for de ortodoxe kirkene. Og så på 1200-tallet så blir Georgia brent ned av mongolene. Og mongolene gjorde det med stor iver og stor grundighet. Så grundig at de brente alle bøkene. De brente georgiernes historie. Og jeg hadde sånt et fantastisk øyeblikk, for jeg i klosteret i Veron. Og så jeg veldig sånn, jeg liker ikke å sitte stille, så jeg ute og vandrer rundt i klosteret etter middag, og så møter jeg en veldig hyggelig munk, som viser seg å være bibliotekaren, og han tar meg med da opp i biblioteket, og så blir vi sittende og blad i middelalderskrifter, og han viser da fram skriftene fra den georgiske kirken og den georgiske adelens historie. For mange hundre år senere så kommer da georgere tilbake til Veron, og så finner de sin egen historie. Det de trodde var gått tapt, det var der. Og der er det i hvert fall viktig å ha mer enn en backup, for du kan ikke alltid være sikker på, det er forferdelige ting som kan skje i denne verden.
Ja, det det. Interessant, ja. Men hva vil våre sånne backups vært da, tror du? Som skandinavere? Du skriver jo litt om det her med, vet ikke om det eller det på en måte litt sidespor med det her med hytter og sånt. Ja, eller så jeg skriver at hyttene, de forfallende hyttene er våre Pompeii, for det vi i Skandinavia så er vi litt for glad i orden til å tåle ruiner. Vi orker ikke den prosessen av forfall til det punktet at du står igjen med noen steiner i, som Mariakirken i Oslo. Mm. Og derfor rydder vi det vanligvis ganske fort. Mens hyttene, de får lov til å forfalle. Jeg vet ikke hvordan vi skal bevare... Romantiserer vi ikke ruiner på samme måte som andre europæere? Ikke på samme måte. Og her kommer vi inn i... Ulike nasjoner har veldig forskjellige forhold til ruiner. Hmm. Tyskerne har en tendens til å være veldig nostalgiske for middelalderruiner, mens de er helt kalde i møte med krigsruinene fra 2. verdenskrig. Ja. I Norge så har vi ikke hatt denne ruinentusiasmen. Jeg tror det har noe å gjøre med vår eget lands historie, der ikke sant? I høymiddelalderen så er Norge et av de viktige landene i Europa. Ambassadører ved alle hoff, en del av maktbalansen i Europa med et stort imperium, veldig respektert. Og så i løpet av ganske kort tid så bare klapper hele greia sammen. Det er ikke bare sånn at det klapper sammen den norske kongemakten som blir overført til Danmark. Vi mister alt vi hadde. Vi mister Riksarkivet, vi mister regaliene, vi mister knoklene etter kongene våre. Vi mister alle bygningene. Alt sammen bare forvitrer og faller ned. Og det ser jo ut som at gamle Norge var en sagablott. Og jeg tror at mangelen på ruiner har gjort at vi er mindre interessert i ruiner. Hvilke ruiner finnes i Norge som kan fortelle en historie om, om det storslåtte Norge? Det er bare Håkonshallen i Bergen. Ja, jeg kan tenke på at det er jo, vi måtte se det definitivt, i hvert fall vikingtiden. Jeg vet ikke om det er kanskje noe vi gjør nå, det kan du si mer om. At, jeg vet, samtidig leser jeg at noen også sier at skandinaver eller nordmenn har liksom aldri brukt vikingtiden for det det har vært, for vi liksom skammer oss litt over det der med slaveri i vikingtiden, og kolonisering og raiding og voldtekter og liksom, herjinger rundt vikingtiden, at vi aldri liksom har romantisert det så mye som jeg kanskje føler at vi kanskje gjør nå, eller jeg vet ikke, men vi tar i hvert fall, så fort det dukker opp et vikingskip eller noen vikingruiner, så føler jeg at dette her, det er stort da. Ja, jeg er helt enig med deg, men jeg tror at klokere mennesker enn meg og deg har innsett at det er bedre vikingtiden tar vare på seg selv. Det er et eller annet ved vikingtiden som gjør at det er veldig stor interesse for det ute i verden. Ja. Og så lager de filmer basert på gamle sagaer, og de spinner på Vikings og Ringenes herre og alle disse greiene her. Det lever sitt eget liv. Jeg tror at hvis vi hadde forsøkt å ta patent og eierskap på vikingene, så ville det bare blitt mye mer kitsch. Mm. Du mener at du bør selge seg selv enn at vi står der og... Jeg vet ikke om voldsmennene og voldtektsmennenes arvinger egentlig bør stå fremst i kø for å feire alt det andre som var fint med vikingene. Mm. Det er mye hyggeligere at andre påpeker at de var oppdager og handelsmenn og ganske tøffe og ganske kule. Ja. Og så er vi så heldige at vi er jo det landet, dette lille landet med den gigantiske historien. Jeg tror at det er kanskje bra at nordmenn ikke er klar over hvilket annet land kan du forestille deg der i løpet av en ganske kort periode så sitter folk og skriver sagaer som er basis for amerikanske filmmanus hvert bidige år. Mm. Og historiene de forteller dukker opp i ulike versjoner. Det har gått inn i den allmennmenneskelige kulturarven, som jo er flott at vi har bidratt til dette. Og jeg tenker liksom når jeg sitter og leser Ringenes herre for sønnen min som er 10 år gammel, ja, og ser hvordan det taler til han, og det fryder jo mitt hjerte, for Ringenes herre er en bok som kunne vært skrevet i Norge, men det ville ikke blitt like bra om det var skrevet i Norge. Det beste er at det er en brite som har studert norrønt, og som er så familiær med norsk historie, og så tar han henter alle dvergenes navn. Hva er det da? Thorin, Bifur, Bofur, Dvalin, Oin, Gloin. Alle disse navnene er jo hentet fra Vålesbå. Det er jo dvergene fra Vålesbå. Ja. Og kong Gandalf
Gandalf var en konge I Follo. Ikke sant? Og dette, og det jo en, det jo fantastisk for oss. Mm. Men jeg vet ikke om det ville fungere like bra de gangene vi har hatt. Det var jo en del sånn vikingpop I Norge under nasjonal samling. Og uten å ta en så stor debatt om det, så var det mest av det var kitsch og dårlig og, og forferdelig på, og skummelt på mange måter. Mm. Og det kanskje bra at, at vi ikke går ned den veien der. Det liksom litt sånn uggen sånn stank over vikingting? Altså, skal vi si at ytterhøyre, nye nazister og helt, helt ut på kanten der med sånne vigre greier og sånt, så de hyller veldig den eller har til seg veldig mye av vikingelementer, vikinghistorie inn I liksom de greiene de prøver, liksom budskapet og ideologien de prøver å selge og sånt også, da, at liksom det har gjort det litt sånn til Valhall og du ser liksom sånne ja, som gjør at vi distanserer oss litt fra liksom den vikinghistorien, eller? Jeg synes jeg veldig skeptisk til å bruke historien som en klubbe til å slå andre I hodet med. For det jo det som ofte disse naziene, det de liker med vikingene, stort sett ting som jeg ikke tror vikingene ville hatt noe mening om I det hele tatt. Det litt som tyder på at vikingene var fryktelig rasistiske eller veldig opptatt av innvandringspolitikk. I alle fall ikke når det gjaldt dem selv. Ja, ja. Men det som også interessant med vikingene, at det jo den historien vi leser om vikingene, den har jo ikke dine mener, altså vi har jo ikke skrevet den selv heller, det var vel ikke noen det her med å skrive læren, eller hva man kaller det, det jo, den var det jo bare engelskmenn, eller anglosakserne, det var de som skrev store deler av historien vår, var det ikke det, på 800-900-tallet? Islendinger. Islendinger hadde jo en flott skaldtradisjon, og det var jo sånn at stormenn ofte foretrakk islendske skalder, Det hadde visst også noe å gjøre med at de snakket tydeligere. At de hadde god, bedre diksjon enn nordmennene. Det ble tatt som et tegn på liksom, for det skulle jo deklameres dette. Men jeg tror at... Var ikke det stor gang det veldig mye diktere at det skrev de ned alt også? Ja. Gikk det ikke bare på folkemunne? Ja, jeg løste også på Island, så på grunn... Ikke sant? Ok. Island... I høymiddelalderen har en DNA som vi vet fra gravene at det var omtrent 50% norrønt, 50% gelisk. Sannsynligvis viktig på grunn av at skriftkunsten sto veldig sterkt blant irene, og sto sannsynligvis sterkere på Island. Og Island, som var et skrint land, investerte veldig mye av sin BNP, hvis man kan snakke om det, i skrivekunst. Så for å lage en saga, så måtte man drepe og flå et utall kalver, for alt sammen ble skrevet på dyrehud, ikke sant? Så hver side var jo en kalv, ikke sant? Så det var et stort prosjekt for hele øya å skrive en ny saga, og det gjorde man. Og der sitter Snorre, ikke sant? Det ble jo skrevet sagaer overalt ellers, men så var historien slik at Island gikk inn i et forfall som var veldig konservativt, og hvor de hegnet om disse kildene lenge nok til at de endte opp I Riksarkivet I Danmark, ellers så ville mye av denne historien ha gått tapt. Jeg har lest mye Tore Scheie I siste, den her om Olav Haraldsson. Veldig bra bok, kan jeg anbefale. Som vi snakket om før vi gikk på her, da gikk scenariohjernen min I spinn da, med plotter og tenkte sånn, hva er det vi ikke har gjort med vikinghistorien I populærkulturen ennå da? Ja, men så sier jeg i boka mi, så skriver jeg et kapittel om bygdeborgene, og jeg synes at det er sånn underlig sak. Rundt år 450 så skjer det noe veldig stort I Norge. Og arkeologene har påpekt I lang tid, faktisk var det Oluf Rygg, som var den norske arkeologiens far. Han og hele universitetet I Oslo omtrent dro opp på Ringerike en kort sommer I 1896 eller noe sånt, og så gravde de ut det som var gravhauger. Flere hundre av dem. Spadde dem opp alt sammen, ikke sant? Og så skriver han da etter alt dette, så sier han at overgangen mellom eldre og yngre jernalder, altså rundt 450, den største mysteriet I nordisk arkeologi. Hva mysteriet? Jo, på grunn av at før dette så gravhaugene de små og inneholder noen steinplater, og inni de så ligger det noen brente bein. Ingenting annet. Og så etter så blir gravhaugene større og større og større og større, til du kan se litt nedover I horisonten, så ser du Halvdanshaugen som gigantisk. Ikke sant? Man la hele skipet inn I det. Nye våpen, drageornamentikken opptrer for første gang nå.
en nye guder inntreffer. Lotte Hedager, store arkeologen den danske, sier jo at, påpeker at Odin-dyrkelsen kommer inn mye senere enn det folk tror. Åsatroen kommer inn mye senere enn det du tror. Det er ingen tegn til Odin-dyrkelse på 100-tallet. Du må på 4, 5, 600-tallet for å... Så liksom du får en ny religion, du får en ny begravelseskikkel, du får en ny krigs... Så, og samtidig, så akkurat da, i dette øyeblikket i norsk historie, så puff, så bygger vi rundt 400 bygdeborger, sannsynligvis flere. Eneste byggverkene fra norsk oldtid. Ikke en eneste av dem er utgravd. Men hvorfor oppstår disse bygdeborgene akkurat da? Andreas Holmsen, som har skrevet av, det du har sikkert lest, alle som har studert historie har lest norsk historie fra de tidligste tider til 1660, ikke sant? Og en av de senere utgavene av dette, så sier han at hvorfor bygde de bygdeborgene? Vel, det er nærliggende å tro at det var for en underlegen styrke å forsvare seg livsfare. Mm. Og det vil jeg være med på, for hvis jeg har vært med og bært stein, jeg har bygd skygarer, det er ingen som bærer stein med mindre du må, og du drar ikke svære kampesteiner opp på en rabb eller på en kolle, med mindre du har en veldig god grunn. Og når det skjer 400 ganger, omtrent samtidig over hele landet, så sier han at det er fremmede inntrengere er sannsynlig, og at det er fremmede germanere på fære. Og det er jo sånt, jeg synes det er veldig spennende å tenke på om opplevde Norge en dramatisk innvandring på denne tiden av mennesker, av folk som kan ha vært slektinger, fra fjerne slektinger, det kan ha vært fullstendig fremmede mennesker. Det kan ha fortonet seg slik at noen kom og tok de beste gårdene, en krigersk ny gruppe, voldelige menn og kvinner, som tok over og presset lokalbefolkningen ut på mer marginale gårder. Det som er kult er at for 10 år siden så ville dette vært en sånn samtale som der du kunne si, ja, Aste, du har spennende teorier. Men saken er at med moderne DNA-forskning og med LIDAR, altså georadar, og den nye teknologien, så kan vi teste nye hypoteser. For eksempel, så er det kjempespennende, i Danmark så har de begynt å teste genmaterialet av de folka som er hauglagt. Er de forskjellige fra de som ikke er hauglagt? De har materialer fra ulike typer graver. Er de i slekt med hverandre? Og er de i slekt med de folka som ble haulagt 500 år før dem? Mm. Vi må huske liksom, det er to hauger som ser helt like ut for oss, kan ha vært for de som bygde dem. Den ene ville vært selv gammel, og den kunne vært reist av gudene, ikke sant? Mm. Og det synes jeg er et veldig sånn spennende prosjekt. Og det er jo, det gir jo kanskje en indikasjon på at denne vikingetiden var kanskje ikke så hjemmeodlet som det vi liker å tro, for vi har en sånn bilde av at vi kom på dette på egen hånd. Da. At vi i 10 000 år så satt vi hjemme her på Steinreisa til liksom, Åge sa til Arne at nå jævlar, nå gjør vi det. Vi vet hva vi skal gjøre til sommeren, vi skal til England. Men det er også tenkelig at det er en gruppe mennesker som setter seg på toppen av vårt samfunn, et herrefolk, og som med tid og stunder går opp i befolkningene, men som gir en ny impuls. Det kan kanskje bidra til å forklare hvorfor de Skandinavia på mange måter eksploderer ut i Europa i folkevandringssiden. Kanskje det var en del av disse stammene som ikke var bofast i Skandinavia, men som var i Skandinavia i en periode, sånn som for eksempel goterne. Så dette her er noe som er som hot stuff i forskningsmiljøer og så, akkurat nå. Så dette her er sånn man, eller hvor mye vet man helt sikkert om det du sier nå? Det er veldig hot stuff. Det er et stort forsknings... Det er en voldsom rivaleri mellom de ulike DNA-labbene. Ja. Det er en stor labb i Amerika, så er det en i Tyskland, og så er det den i København. Og de konkurrerer om å få genetisk materiale, for det er sånn som de fleste nasjonalmuseer, inkludert det norske, har jo beinmateriale fra tusener av mennesker som har blitt gravd opp på ulike tider og ulike steder, som blir sendt historisk. Og veldig mye av det er, de vet ikke helt hva som er, men nå har vi jo muligheten til å DNA-teste det. Og plutselig, hvis man får DNA ut av det, så kan du kanskje finne ut hvor dette mennesket ble født. Og det de har funnet er jo at i bronsealderen så
var det mye større bevegelser over distanser enn det, eller over, enn det vi var klar over. At et vanlig liv kunne strekke seg over mange hundre kilometer. Du kunne dø og leve livet ditt veldig langt fra der du ble født. Og at det var en varehandel som hadde, så der den minste grende I Norge på en eller annen måte var bundet opp I de store handelsplassene ved Svartehav og Middelhavet. Og det jo fascinerende, for vi har, et sånt, vi har en tendens til å se på norsk historie som at den begynner med vikingetiden. Ja, helt klart. Det superspennende. Jeg blir jo skikkelig nysgjerrig igjen. Er det noen spesielle steder hvor man kan følge det der fortløpende? Hvor, liksom, hvor det de nyhetene når de kommer annet enn på VG da? Dette så cutting edge at ofte så publiseres funnet I Nature og Science, altså de to mest ledende fagtidsskriftene, eller vitenskapelige tidsskriftene I verden. Og det kom jo nettopp en stor på dette feltet, men så det, jeg tror også at det veldig sånn uro over den genetiske komponenten. Svenskene holder seg langt unna dette, på grunn av deres forhistorie med raseforskning. Norge har man også vært veldig tilbakeholdende, og danskene ser nok også at hvis du driver med forskning, så blir møtt med, med stormende jubel og nazister, så du... Ja, men ikke sant? Du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg skjønner for problemet. Liksom, for det, liksom, det jo en genetisk komponent her, ikke sant? Av krigere. Og det krever også en del liksom, mer kommunikasjon at man ikke starter en eller annen sånn der viking-nazi-greie som da nazistene var veldig ivrige på. Og man redd for at den nye nazisten skal ta eierskap til alle funnene og mer eller mindre, eller? Ja, det tror jeg. Og så tror jeg også at det jo to sider av dette. Ikke sant? Den ene siden at det ville være forferdelig om nazistene tok eierskap til historien, og det ville være veldig problematisk, som veldig høvisk. Og så andre at hvis noen klarer å henge en nazist rundt halsen på deg som forsker, så du ferdig. Du ferdig, selv om du professor, har skrevet mange lærde bøker, har gått litt av studenten og av kolleger og sånn, så du ferdig. Og det er et element av kryptonitt rundt dette, der folk tenker, wow, ikke sant, dette. Og derfor så det, så vidt jeg har forstått, store diskusjoner om fortolkning av materialet, og arkeologer helt annet som kule, for du vet at så det mange gravhauger som ikke gravd ut, for arkeologene sier at vi trenger ikke grave dem ut. Vi overlater det til neste generasjon eller generasjon etter de kommer til å ha bedre teknologi. Og en del av disse funnene legger de I haug. Altså at de tar bare på grave funnet. Det kommer til å være til nytte for fremtidige arkeologer, men akkurat nå, hvis vi legger det ut på den måten her, så kommer det til å bli stormende jubel på Stormfront og sånne nazi... Og det vil være ødeleggende for vår forskning. Og kanskje ødeleggende for enkelte karrierer også, så de bare legger det til side også. Altså, kan man ikke få noen ansvarliggjøre, noen som skal rett ut I pensjon da, eller noen som har litt lite å tape på det her? Som på en måte ikke redd for å miste jobben og driter I renomméet sitt og ryktet sitt, men bare opptatt av liksom objektivitet. Da. Og kanskje ha flest mulige aktører inne I bildet, det tenkte jeg også på sånn, for å finne sannheten at det ikke liksom, det går noe ideologi eller noe sensur oppi det her, at det veldig mange aktører får jobbe med det samme materialet. Jeg mistenker ikke noen for å drive med forskningsjuks, så jeg tror at den informasjonen kommer til å komme fram. Men jeg tror at vi skal også ha sympati med at forskere jo bare forskere. Det å legge opp en kommunikasjonsstrategi for samfunnets bruk med kunnskapen fryktelig vanskelig uansett fagfelt. Og det jo liksom, hvis du driver med ting som for eksempel da, atomforskning eller DNA-forskning på vikinger, så må du være veldig forsiktig. Men vi var jo inne på, jeg tenkte vi hadde jo en veldig lekker overgang her I sted, men vi fant jo ut at samtalen skulle gå litt lenger inn I viking- og jernaldertid, men det her med Volus på, og Tolkien som hentet mye inspirasjon fra norrøne, og dette her faller jo tilbake på titelen på siste nå, vi endelig tilbake på boka di da, som nå ute, og kommer til å bli årets julegavefavoritt, gjør det ikke det? Jeg den selger forbannet bra, det helt overraskende bra, den nesten ikke oppdrivet I noen bokhandel I Oslo, de har solgt ut alt nesten. Ja, herregud, altså det jo, for jeg skulle gjerne sett deg I den ARK.no-reklame, nå får jeg bare opp Sofie Elise som skal selge boka si, som jeg kunne gjerne sett deg og hatt en sånn spot der da. Ja, jeg tenkte også at jeg så det var Harald Eia først I den reklamen, og så tenkte jeg, men der kunne jo jeg vært, og så så jeg Sofie Elise, og så tenkte jeg Harald. Men Harald da.
Ja. Og så var jeg glad for at jeg ikke var med. De tok Harald inn først, vet du, så han visste jo ikke helt hvem som kom etter. Ja, det er mulig. Det er mulig. Men jo, titelen i boka di, dette, og det her må du gjerne gå litt dybden på og forklare. Dette er jo en del, en siste del av en trilogi. Boka heter Gullbrikkespillet. Skal vi ta titelen først, som da kommer fra dette norrøne diktet? Norrøne diktet Völuspá. Völuspá er diktet som forteller om Ragnarok. Ja. Og i Völuspá, det er et fantastisk dikt. Utrolig godt skrevet. Dette, jeg trodde at det var veldig sånn utilgjengelig og vanskelig og weird. Og det er det hvis du leser det på nynorsk. Der er det noen folk som har vært så opptatt av klangen i diktet at det er fullstendig uforståelig. Men jeg leste det på dansk, og da viste det seg at det var veldig enkelt å forstå. Startet med at gudene møtes på Idavollen foran Valhall for å spille Gullbrikkespillet. Nedenfor så våkner krigerne til liv når han galer for å kjempe og dø etter tradisjonen. Men en dag da, så når da han Gyllenkam galer og krigerne våkner igjen, så hører de plutselig en annen hane som galer. En svart hane som galer under jorden. Og det er et sånn ding øyeblikk. Og så bryter Fenrisulven, gjør lenkene, Midgardsormen slipper halen, og nå skal gudene kjempe. Og så de sier «Og slik begynner Ragnarok der gudene dør». I sluttet av diktet så er alle gudene døde. Men en, Høner, leder de da de siste av esene tilbake til, denne, til Idavollen, og der finner de gullbrikkene liggende i grisset. De gullbrikkene som de spilte med for et kort øyeblikk, men en mannsalder, en tidsalder unna. Den verden, deres verden finnes ikke lenger. Nå begynner menneskenes tidsalder. Du kan kanskje høre, hvis for Tolkiens fans, så vil de sannsynligvis høre noen av ekkoene i dette. Og jeg synes at det er et vakkert bilde. Jeg tror det er et bilde som veldig mange av oss kanskje minnes fra barndommen. Det at å ha glemt en leke, en klinkekule i hagen, og så finner du den etter vinteren, og så har den blitt litt sånn fremmed av det å ha ligget ute. Og det å gjenoppdage det på en eller annen måte, den er fortsatt din klinkekule, men den er også litt fremmed, og sånn er det med ruiner. Og jeg tenker at det er et fruktbar måte å se på 2010-årene, disse årene mellom 2010 og 2020. Da jeg begynte å skrive den trilogien, det som har blitt en trilogi, så visste jeg jo ikke at jeg skulle skrive en trilogi. Jeg skrev en bok som heter Rødt, hvitt og blått, der jeg ville egentlig bare skrive om, nå var det veldig mye brytning i europeisk politikk, nye høyresiden hadde kommet, og det var liksom mye usikkerhet og mangt. Ble veldig godt tatt imot. Så kom i 2012? Den kom i 2012, ja. Og så fulgte jeg opp med Jernbury, som kom i 2014. Tenkte jeg, hva er det som er problemet her? Og jeg kom frem til at det var ikke en kulturell krise eller en økonomisk krise, men en ideologisk krise. Det var en krise for liberalismen, ganske enkelt. Og nå kommer jeg da med Gullbrikkespillet. Og det sammen, det jeg er stolt av i disse bøkene, er at dette er historier, det er reisebrev fra 30 ulike europeiske land, møter ulike mennesker, vanlige mennesker, som forteller om temaer som jeg er opptatt av å skrive om. Og jeg er veldig glad for at jeg gjorde det, for jeg tror at dette tiåret, 2010-2020, er et viktig tiår i menneskehetens historie, på samme måte som at mellomkrigstiden, tiåret fra 1925 til 1935, var et svært viktig tiår. Veldig mye teknologisk endring, veldig mye intellektuell endring, politisk endring, kulturell endring. I løpet av det tiåret så fikk vi globaliseringen midt i fleisen. Før det så hadde globaliseringen for et land som Norge vært at du kunne kjøpe amerikansk teknologi til asiatiske priser på norsk lønning. What's not to like? Og så plutselig så begynte vi å få de fulle konsekvensene av de valgene vi hadde gjort, og mange likte ikke konsekvensene. Og dette ga seg utslag i politisk brytning, men den politiske brytningen var også indikativ på at samfunnets elementære bestanddeler, individene, men også de gruppene av individer i klassene, var i endring. Og i Gullbrikkespillet, så er liksom, hvis det er en stor tanke i dette som jeg er stolt av, da, så er det at det bildet som vi vokste opp med, av at samfunnet er to, det er en rød del og det er en blå del, det er arbeidstagere, det er arbeidsgivere, og arbeid og kapital er det som er det sentrale, og det er det som animerer politikken, og resten er egentlig bare et interessespørsmål. Og sånn var det jo veldig lenge, at alle valg i Norge handlet om mer penger til helse eller til skolene. Liksom, det var sånn administrativt
fördelningspolitik och så plötsligt så blir politiken väldigt ideologisk. Och det har att göra med att denna stolpen, todelte stolpen har blivit ersattet av en pyramide där du har ett meritokratisk plutokrati på toppen. Mm. Människor som stort sett inte har arvet pengarna själv, sånn som Stordalen, de har skapat dem själv. Men disse self-made billionaires har ofte et sterkere behov for å isolere seg fra folk flest og vanlige mennesker enn det arvede penger har. Jeg skriver om dette i et kapittel om det, fra Davos, et underlig, underlig sted. Mm. Men under eliten så har middelklassen, demokratiet, markedsøkonomiens, menneskerettighetene, rettsstatens bærere, har splittet i to. Dette har jo ikke suget eget bryst. Det er jo David Goodhart, som jeg intervjuer i boka. Fantastisk hyggelig mann. Somewhere's Anivers. De rotfestede, og den rotløse middelklassen. Det som preger den rotløse middelklassen er at de tjener veldig på globaliseringen. Du og jeg sannsynligvis har bare nytt godt av globalisering. Det har bare økt vårt virkefelt og gitt oss tilgang til nye ideer, nye tanker, nytt alt, som vi har vært i stand til å nyte. Den rotfestede middelklassen er de folka som en gang i tiden så jobbet mamma i kassa på bensinstasjonen og pappa kjørte buss. Det ga oss en trygg middelklasse eksistens. Det gjør det ikke nesten i noe europeisk land lenger. Mm. Det er veldig mange yrker som før ga en middelklasseinntekt, gjør det ganske enkelt ikke nå lenger. Og det har å gjøre med innvandring. Og det er det store splittende tema som står imellom disse to konkurrerende middelklassene. På bunn så har du da et innvandret tjenesteproletariat, arbeidsinnvandrere, som jobber og sliter som tusen. Du ser det her i Norge, liksom, av polakker og rumener og andre. Så hvem er det som bygger Fornebu her da? Tror at det er nordmenn, ikke sant? Og disse menneskene, jeg skriver om det i London, det er nesten som tatt ut av en Dickens-roman, hvordan disse menneskene blir behandlet av samfunnet, for de har ingen stemmer, de er her bare for å jobbe, det er ikke liksom synd på dem, de kommer ikke som asylsøkere, de har ikke noen asyllobby som forteller at dette er for ille, og det er andre land som har utdannet dem, og de kommer og de jobber og jobber og jobber og jobber, og mange legger igjen helsa si, og så blir de sendt tilbake til der de kom fra, eller reiser de tilbake til der de kom fra, nedbrutt og ødelagte. Og det er jo liksom, så sier du, ja, men Asle, kom inn, dette er jo bare anekdoter. Ja, men det blir ganske mange anekdoter når i en by som London, så er under halvparten av befolkningen er hvite briter. Mm. Det er over en million illegale innvandrere i London, ikke sant? Så det blir ganske, da begynner man å få en, det er samfunnsgrupper. De deler arbeiderklassen sammen, de deler posisjonen sammen med den innfødte arbeiderklassen, og disse to grupperne gnisser mot hverandre. Så har du en gruppe som kalles prekariatet, som er universitetsutdannet arbeiderklasse, og det er den farlige klassen. Og det er voksne gruppe, det er freelancerne. Jeg er freelancer, er du? Nei, både og. Vi kan si at jeg er både fast ansatt og litt sånn kunstner på si. Ja. Så du har fått det beste av begge verdene. Absolutt. Men for oss undertrykte freelancer, nei, bare spørsmål. Men det er liksom, det er stadig flere mennesker som jobber som selvstendig næringsdrivende på hjemmekontor, og tjener veldig dårlig. De anser seg selv for å være middelklasse, for det var mamma og pappa, og de har universitetsutdannelse, men når du ser på hva de tjener, så er de helt klart arbeiderklasse. Mm. Veldig mange av disse menneskene er journalister. Og det er også noe av grunnen, tror jeg, til at man har fått, at det er såpass panisk stemning i det offentlige ordskiftet, er også på grunn av at de folka som holder mikrofonen har det ikke helt greit, mange av dem. Mm. Jeg er veldig stor fan av Nassim Taleb, og jeg har hørt at du har referert til han i noen andre som podcaster og intervjuer og sånt. Nassim er en god venn av meg, ja. Ja, og du kjenner Nassim også? Ja, ja. Og gjør det, ja? Ja, ja. Det er jo helt utrolig. Han er jo bare helt fantastisk. Jeg er veldig glad i... Han er glad i å sitte... Han er glad i å drikke, og glad i å snakke om Libanon. Og uansett hva slags tema du har, så har han et hode fullt av data. Og så synes han det er kult å diskutere hardt. Det er, han liker alltid å diskutere hardt, så man må sette alle argumenter på spissen. Og så er det det også, du kan ikke stikke av det. Du må bare kjempe til døden, alt sammen har omgang. Ok, dette her må vi snakke mer om. Så hvor var det du møtte, eller hvordan ble dere kjent? Vi ble kjent på et Nobelsymposium for 4 år siden. Ja. Og så har det blitt sånn at, så var han så gammel at han tok kontakt og sa, Asle, hvis du er i New York, så... Vær så snill og ta kontakt. Jeg synes det var gøy å prate med deg. Mm.
Så gjorde jeg det. Ble kjent med kona hans. Og så har han bare, har det vært sånn at hver gang vi et eller annet sted i, jeg tror at han må ha en eller annen sånn der avatar på Facebook, for han vet alltid hvor jeg ellers så jobber han for NSA. Så han altså jeg ser at du i New York, let's get together. Og så han jo en sånn autistisk idé, liksom. Det aldri noe sånn der, det ikke noe forspill, liksom. Det bare rett på dagens store spørsmål, og så diskutere det så hardt som bare det. Og så liker han, og så har han jo veldig sans for humor, og det liksom, vi ler jo veldig mye. Selv om jeg vanligvis ender opp med å ta feil, for jeg jo ikke en sånn tallfyr som han, så jeg forsøker liksom å trotte ut mine sånne statsvitenskapelige analyser og rockene og sånne ting. Så kommer han med matematikken. Og så forsøker jeg å undergrave tallmaterialet hans. Det der høres ut som en fantastisk lunsj. Det burde vært mikket opp, men for deres del burde det jo ikke vært, selvfølgelig ikke vært det, men han har jo vært i Oslo et par ganger også. Han har blitt hyret inn til forskjellige ting, så der har du sikkert møttes. Det har vi gjort. Ja, men han er jo, det er jo mye vi kan snakke om her, men han er jo, jeg følger han på Twitter, på Facebook overalt, og ser mye av de YouTube-tingene hans. Han er jo veldig reservert for hvem han gidder å stille opp på, spesielt podcaster og sånt. Det er jo veldig mange som roper at Joe Rogan og Nassim Taleb endelig må liksom gjøre en podcast sammen, men han har jo sagt at han liker jo ikke den der Sam Harris Jordan Peterson-klikken, da, eller du skal kalle det. Ja. Pluss at han er mest med de som var på han veldig tidlig. De er de han har lyst til å podcaste med, sånn som han, James Altucher, tror jeg, og God Saad og sånn. De har jo veldig lang historie og sånn, så han er veldig selektiv på hva han dukker opp i, er det ikke det? Han er veldig selektiv også. Jeg tror han er ikke i underholdningsbransjen, så hvis han har tenkt å komme på hjemmebesøk, så er det av en god grunn, og det er sånn som han er veldig interessert i å ta en debatt med Steven Pinker, men Steven Pinker løp og gjemte seg da Nassim Taleb gikk gjennom tallmaterialet i The Better Angels of Our Nature. Så for lesernes skyld så er det en veldig mye sitert og veldig mye applaudert bok som viser at menneskeheten har blitt mindre voldelig over tid, og at dette er en sterk trend over hele verden. Ja, det er Steven Pinker sin bok. Hvorpå da Taleb går gjennom og sier at tallmaterialet ditt henger ikke på grep i det hele tatt, og hvordan du har kodet dette fører til din konklusjon. Liksom et eksempel, ikke sant? Han sier, hvorfor, her koder du den franco-tyske krig 1870, første verdenskrig og andre verdenskrig som tre ulike kriger, mens du koder mongolenes herringer under én. Men da, etter den logikken, så burde jo det bare hete de germanske krigene, som for øvrig er liksom, det er omtrent samme skala. Og han mener at Pinker ganske enkelt ikke har hold for sine konklusjoner. Og ikke det at konklusjonen hans nødvendigvis er feil, det er bare det at han ikke underbygger det. Og veldig preget av confirmation bias. Det er jo det som han mener. Ja, og sånn, i veldig sånn overordnet så er det at han tar at tidslinjen er enorm, da, og han cherrypicker litt på en måte for å finne den statistikken som kler narrativet hans aller best. Er det riktig? Så vulgært er det ikke. Men det handler om hvordan det har blitt kodet, og det at ikke sant, det store problemet her er 2. verdenskrig. Ikke sant, at hvis man bare kunne bli kvitt 2. verdenskrig på en eller annen måte, så ville du få en sånn fin hockeystick-graf om at vi blir mindre og mindre. Sjansen for at du kommer til å lide en voldelig død er mindre og mindre og mindre for nesten hvert 100 år som vi har koll på, da. Men så har du problemet med 2. verdenskrig, for plutselig så varte vi opp med den mest destruktive krigen i menneskehetens historie, i all vår sivilisasjon og menneskerettigheter. Og det blir et forklaringsproblem. Taleb vil da si at du har ikke gitt 2. verdenskrig og gitt andre kodingsfeil, så er det ikke grunnlag for å komme med den konklusjonen som man gjør. Altså at vi har blitt mer og mer fredelige. Men så jeg skriver om dette i boka. Det skal jeg for øvrig si hele tiden nå. Jeg skriver om dette i boka mi, i gullbrikken. Ja. Ja. Det faste høres bra ut. Ja. Tallene fra Pinker viser jo noen ting om skandinavisk middelalder. Og jeg velger å tro det at disse tallene stemmer, og saken er jo det at det er ekstremt farlig. Sjansen for at du kommer til å lide en voldelig død er 1 av 10. Og det er veldig mye. Da er det mange drap i samfunnet. Og
det jo åpenbart at vi har gått gjennom en reise, og at denne reisen også på en eller annen måte bundet opp I den type intellektuelle aktiviteter som du og jeg gjør nå, om hvordan vi løser konflikter, hva vi anser for å være akseptabelt. Men så synes jeg også at Nassim Taleb har et poeng I at vi har også en evne til å falle tilbake, og til å vende tilbake til en grad av grusomhet som sjokkerende. Jeg sitter og jeg veldig historieinteressert, og jeg liksom blitt såpass gammel at jeg ikke leser mye skjønnlitteratur lenger. Jeg trives best med faglitteratur. Jeg har bare lest om Takorta Trail og I, nå så feiluttalte jeg det, men I alle fall på krigen på Papua Ny-Guinea mellom australierne og japanerne I 1943-44. Og det så grusomt. Og det ikke, jeg tror at også vikinger vil ha sagt hei, det der blir for drøyt. Liksom det å en sånn hodeavkappende, genitalieavkappende krig mellom to siviliserte land I en kontekst omgitt av hodejegere som spiser hjernen din. Og dette ikke så lenge siden da. Mm. Hva var det du sa, 1943? 43-44. Ja. Selv vikingene ville liksom sagt at ja, jeg var med deg liksom helt til du kastet inn hodejegerne, som liksom utenfor krigszonen, men hvis du går ut om natten og forsøker å stikke av, så kommer noen til å spise hodet ditt. Mm. Det ville vikingene også sagt, nei, det blir for dreit. Tror jeg. Ja. Nå når du sa det, tenkte du på den tv-serien The Pacific, som jo synes jeg var rå og bra på sin måte. Den slo jo aldri like godt an som Band of Brothers og sånt, når amerikanerne blandet seg inn I den stillehavskrigen. Da. Det også for å se litt av det her brutaliteten, og kanskje en del av krigshistorien som I hvert fall vi europæere ikke har lært, eller vi vet så mye om, eller jeg vet ikke om vi interessert I det eller det. Vi veldig interessert I det europeiske andre verdenskrigs. Vi det, men det har også å gjøre med at det europeiske fortrøstningsfullt. Vi ikke så veldig interessert I hva som skjedde på Østfronten heller. Hmm. Men saken at, ikke sant, det fant sted grusomheter I den andre verdenskrig. Stort sett bedrevet av tyskerne, men også av de allierte. Og det ting som vi kan diskutere, for det en sånn skala at det fortsatt noen ting som litt annen, som trenger forklaring. Det utenfor normalen, mens krigen I Stillehavet, alt sammen finner sted utenfor normalen. Den type grusomheter som det verste som skjer på Østfronten, skjedde hver dag I uka. Mm. For japanerne var ekstremt tilhengere av grusomhet, og overalt hvor de kom, så kom nonner til å bli voldtatt, sykepleiere til å bli, til å bli skutt, krigsfanger kom til å bli brukt som til å øvings for å skjerpe sverdene til å kappe huet av dem. Liksom den type ting foregår om ikke en og annen gang. Det var det de drev med. Og derfor så ble krigen ekstremt brutalt. Altså de forteller om liksom australiske soldatene som da blir sendt for å kjempe mot japanerne, støter da på et sted hvor da japanerne har drept tre av deres kamerater, hengt dem opp fra et tre, innvollene henger ut, og så har en japaner tatt seg bryet med å skrive på en liten tavle som han henger rundt halsen på. He took a long time to die. Ikke sant? Da vi over et annet lende. Mm. Og det det som Taleb snakker om, at den fortrøstningsfulle historien til Pinker, som jeg har veldig lyst til å tro, jeg vil veldig gjerne at vi menneskene har blitt mer humane, og mindre voldelige, og mindre drapsorienterte. Men det bare hvis du ser bort ifra alle de gangene vi ikke var slik. Nettopp. Og for det, jeg født I 1982, du 74. 74. Og som vel du også sa I en annen podcast, eller om du har skrevet det, jeg husker ikke, men vi har jo en sterk følelse at dette her normal tilstand, at fredstid veldig, dette sånn det skal være, dette her det vanlige tiden som på måte, dette her sånn, samfunnet også skal eksistere I fredstid, og det sånn det dette her ikke unntakstilstand, men så kan man jo si sånn, fred faktisk unntakstilstand, at, at vi historisk sett historisk det åpenbart en unntakstilstand, så jeg sitter jo I Nobelkomiteen. Jeg svært opptatt av fred, og jeg anser fred for å være et av de aller viktigste fellesgodene I samfunnet, av verdenssamfunnet. Og jeg tror mange, det å ha opplevd krig, det å ha vært I krigssoner, som jeg har vært ved en del av anledninger, spesielt I unge år, det
det viser at livet ikke mulig I krig. Ingen normalitet mulig I krig, og krig forferdelig for mennesker. Det ingenting som fint ved det I det hele tatt. Det bare på krig, nei, på film, at krig ålreit og spennende. De eneste menneskene som trives I krig mennesker som du ikke ville like I fredstid. De finnes, og du unngår dem. Og jeg tror det viktig også å ha dette I mente. For å vende tilbake til poenget med boka, ikke sant? Den trilogien at 20-årene tror jeg var slutten på en tidsalder. Slutten på velferdsstaten, sosialdemokrati, en fortrøstningsfull periode I norsk historie, I Europas historie. Det som kommer etter vil ikke være like harmonisk, og det skriver jeg I introduksjonen. Enkelte anmeldere har hengt seg opp I det og kaller meg kulturpessimist. Jeg vet ikke, det pessimist? Dette hvordan jeg leser det. Generelt jeg ikke veldig pessimistisk. Jeg tror at vi kommer til å på ny finne gode måter å adressere temporære løsninger på permanente problemer. Det jo det politikken Jeg tror at vi kommer til å komme ut av dette. Men jeg tror at vi på vei inn I en turbulent og vanskelig tid, også I Norge, også I Skandinavia, men spesielt I Europa. Det har mye å gjøre med at ikke sant, gjennom etterkrigstiden så forløste økonomisk vekst veldig mange politiske spenninger I samfunnet. Og det lett å glemme det, at hvis man har en fortrøstningsfull vekst på rundt 3%, så vil alle sammen få mer I påsene til neste år. Og det gjør at at forhandlinger mellom grupper blir mindre paniske. For du vet at det kommer til å bli bedre til neste år for deg uansett. Men Europa har ikke hatt økonomisk vekst, ikke på 20 år. Så all denne integrasjonen til EU, alle disse storslåtte talene, alle ambisjonene har ikke blitt omsatt I en dynamisk økonomi. For amerikanske økonomier, asiatiske økonomier har gått for fulle mugger I løpet av disse 20 årene, men vi står stille. Og det mye som tyder på at den type stillstand, at vi har kommet forbi et slags point of no return, at det ikke sannsynlig at Europa kommer til å oppleve 10% vekst, sånn transgloriøse, som de kalte I Frankrike, de 30 gyllene årene etter 2. verdenskrig, da økonomien bare gikk på full pupp. Vi har ganske enkelt ikke befolkningen til å skape en sånn økonomi igjen. Så vi kommer sannsynligvis til å oppleve stillstand, og stillstand ledsaget av kulturkamp og sterke brytning innad. Og det jo noen ting som vi ser I mange land, at disse to middelklassene, de kan ikke lide hverandre veldig godt, og det jo middelklassene som dominerer I ordskiftet. Plutokratiet veldig lite interessert I å finansiere samfunnet ved høye skattesatser. Blant de rike så det veldig mange som post-tax. De vil gjerne gi bort pengene sine, men de har ikke tenkt gi det til staten. De vil heller skape seg en foundation og selv velge ut og dele ut som almisser, ikke sant? Mens den fragmenterte underklassen har få talsmenn og ingen felles identitet. Det et problem. Så jeg mener at arbeiderklassens mobilisering på begynnelsen av 1900-tallet var nødvendig for at vi kunne bygge en så dynamisk orden som det sosialdemokratiet var. Og det jo et mål, det ikke det? Og så bygge et samfunn der flest mulig har det bra og flest mulig har muligheter. Og der sosialdemokratiet på pallplass helt sikkert. Men så det da at med en fragmentert underklasse som delvis ikke stemmer ved valg, delvis ikke godt integrerte, delvis bare skikkelig sinte. Prekariatet vil alltid være klare til å knuse ruter, nesten uansett hva det demonstreres for. Om det for eller imot mink, så prekariatet alltid først i svarte klær, og de rasende. Og å ha sånne segmenter I samfunnet lover ikke godt. Så jeg tror at dette kommer til å være et tiår som kommer til å analyseres veldig mye for generasjonene som kommer, på samme måte som at mange, sikkert deg selv, I alle fall meg, har dykket ned i dette tiåret 1925 til 1935 for å forsøke å finne hva var det som brast, hva var det som gikk galt, hva var det i dette heksebrygget av modernitet og intoleranse og ideologi som førte oss til denne sivilisasjonskollapsen som nazismen var. Vi har vært igjennom
progression. Vi är nu i stagnation och låtsas fortsätta ned i regression då så står vi överför en krig mellan nationer eller delar av Europa, står vi överför borgerkrig, vill alltså kommer det att vara interna nationella uppgör typ att att icke-västlig invandring är huvudproblem och att vart land rydder upp i hermetegn på sin måte eller kommer det här att bli en med ett sammanbrott först och främst med EU eller kommer EU att se annorlunda ut? Vad tror vi står överför här då? Nej, jag en domedagskrig på grund av invandring. Jag vet inte, du har fel fyr i studio. Jag tror inte på sånt i det hela sånt. Nej, jag bara så höjdtänkning då. Jag liker spörsmål. Det är ett gott spörsmål. Vad är konsekvenserna av att jag tror att det EU som vi kände och älskade eller inte älskade. det kommer inte att fortsätta på grund av att i helt sedan inngang til 70-tallet, så har britene infusert EU med en frihandelsimpuls og en sånn fairness-impuls som er veldig nære nordmenns hjerte. Vi er også atlantister på dette punktet. Liksom at, vi mener at hovedpoenget med dette er frihandel. Mm. Og så alt annet kan kanskje være hyggelig, men vi er ikke med på grunn av at vi ønsker avståndssuverenitet. Yes. Uten britene så tror jeg at vil være den impulsen i Frankrike med den så kallade dirigiste-impulsen, alltså då den också trången till att statsstyra allt vill vara mer dominant, för den finns också i Tyskland. Tyskland och Frankrike kan finnas samman om detta, men det vill göra att land som Norge vill føle sig att vi har mindre till felles med EU, och på många måter så är det nog Norges själ flyr nog lite grann vid sidan av britterna här ut i världen. Vår ära och vår makt har de vita seglen sprakt. Og at vi tenker nok også at poenget med internasjonal politikk er jo at de hvite seilene våre skal få lov til å seile ut, og at vi skal konkurrere på like linje med alle andre, og så uten å gi opp oss selv. Det er ikke noe, vi driver ikke med internasjonal politikk med et mål om å avskaffe Norge, eller sørge for at Norge skal bli Mississippi in the United States of Europe. Det er jo ikke det vi ønsker. Og jeg tror at for EU, så er dette momentet jeg lagt fram tidligere, at man ikke har hatt økonomisk vekst på 20 år, er et kjempeproblem. Og spørsmålet er om man forstår det i Brussel. Jeg har jo, etter at jeg jobbet i Brussel en stund, og jeg har veldig gode venner som jobber i Brussel også. Jeg blir ofte anklaget for å være anti-EU. Jeg er jo ikke det. Jeg er EU-agnostiker. Jeg tror på EU når jeg ser det virke. Ja. Mens Brussel er som en sånn osteklokke, liksom. Det er som om verden finner sted utenfor, og du kan ikke høre den. Mens den har sin egen logikk. Og jeg lurer på om Ursula von der Leyen har forstått hvor viktig det er å få julen i gang igjen. President Macron forsøker å deregulere økonomien, men her må det store steg til. Men ikke sant, hva er problemet med Europa? Vanskelig å si, men det er en del sånne varselstegn, ikke sant? At av alle de store selskapene som har tjent $1 billion, så er ingen av dem europeiske. Liksom, det er ikke noe Apple eller Microsoft. Liksom, den nyeste teknologiske bølgen har ikke vi godt gjort oss. Vi i alle fall ikke så godt som sørkoreanere eller japanere. Det har vi talet også fått tatt opp flere ganger. Hvorfor er det så mye mer innovering i USA enn i det er lav innovasjon, men det er verre enn som så, for hver gang det kommer en ny teknologi med et vanvittig potensial, da. La oss ta kontroversielt. Jeg skriver første kapittel om cannabis. Cannabis har et potensial ifølge faktisk EU på at økonomien er per i dag i sin ulovlige form verdt 45 milliarder euro i året. Det er en gigantisk økonomi som er bare ulovlig. I Storbritannia, nei, USA, så har man endelig etter masse, liksom alle sammen har sett den filmen, etter masse frem og tilbake og fengsling og sånne ting, man kommer frem til at legalisere det, kan vi tjene penger på det. Og vi har tenkt å bli, og kanadierne tenkte jo, legalisere det, så kan vi eksportere det, ikke sant? Mens vi sitter og sier, nei, vi skal ikke, dette har vi allerede bestemt oss, vi skal ikke drive på med det. Ok, greit. Ok, men hva med genmodifiserte avlinger? Nei, samme svar. Vi skal ikke drive med genmodifiserte avlinger. Ja, men det er mye som tyder på at dette er å mestre denne teknologien vil åpne rommet for en hel haug med andre teknologier. Nei, vi driver ikke på med det. Og hvis det skal drives på med, så skal det drives med så stort at staten skal lede seg så mye over de som driver det, at det er ingen sjanse for at noe innovasjon vil finne sted.
Ok, men hva med skifergass da? Ikke sant? USA ble jo uavhengig av import fra Saudi-Arabia bare på grunn av skiferolje. Dette må da være for oljefattige Europa, må jo det være en fin løsning, vi er så avhengige av russerne. Nei, det er EU skal gå inn og si at det skal vi ikke drive med, vi skal ikke drive med skiferolje. Jeg sier ikke, jeg er jo ikke sant, eller salg av sperm. I Norge, vi starter med donorvirksomhet i forhold til sperm, men så salger man på med regler der man sier at avkommet må få lov til å bli kjent med fars identitet, som for de fleste menn tar det av bordet ganske enkelt. Jeg tror at de aller fleste menn ville både dels av et ønske over å reprodusere seg selv så mye som mulig, men også det å hjelpe andre mennesker, ville si at ja, men hvis det er, jeg kan bidra med den nye oljen, men ikke hvis jeg får en unge som jeg ikke har opptratt på døra, og når det er juletreselskap i familien min om 20 år. Nei, ikke sant? Mens danskene og amerikanerne har bare fjernet det kriteriet. Og selger da sitt DNA i global skala. En kjempeindustri, igjen da milliardindustri, ikke sant? Mm. Og det er liksom problemet med Europa, at vi har blitt så liksom moralistiske på en litt sånn kjip og klein måte. Og det liksom at, og du ser veldig mye av ungdommen også, at de har ikke blitt mye oppfostret i hvor pengene kommer fra. Du ser at du har generasjoner av unge som ikke har hatt sommerjobb lenger. De har plukket jordbær og kjørt aftenposten. Og fader hadde så mye sommerjobber, ikke sant? Fikk jo ikke penger fra foreldrene mine etter at jeg er fullt 12. Mens nå kommer det en generasjon som sier at vi må stoppe oljeboringen. Ok, hvordan ser du for deg at vi skal finansiere denne offentlige sektoren vår da? Hvordan ser du Nei, det er liksom, så er det den nye oljen da. Hva skal være den nye oljen? Skal det være mose? Det er jo liksom, alle har ideer, men det er ingen som forstår økonomien i dette, for olje, det som er fantastisk med olje er at det er så utrolig verdifullt, ikke sant? Og vi har konkurransefortrinn fordi at vi har den. Og det er jo sånn, det er en mentalitetsgreie som er, det er en stagnant mentalitet i Europa. Og jeg tror at hvis Elon Musk blir født på 16, da, så kommer Elon Musk til å bli utvekslingsstudent i USA, og så ser vi ikke noe særlig mer til Elon før vi ser han på TV som verdens rikeste mann. Han kommer ikke til å forsøke å bygge Tesla på 16. Og det er... Det er urettferdig, for liksom politikerne forsøker virkelig å legge til rette for innovasjon og sånne ting, men det virker som at den der dobbeltkommunikasjonen av at man skal være, at vi er liksom rede til å forby ting, og at alt er umulig av moralske grunner, paradoksalt, i takt med at vi avkristne samfunnet, så blir vi veldig moralske og skal gripe inn økonomien. For hadde kirken sagt det, så hadde folk, ok, men hvis fanken skal sode, så er det noe sånn, og legge all cannabis. Kanskje vi burde snakke med biskopene? Ja, jeg kan ta inn de her, altså her er det åpen dør. Ja, men si til biskopene at Atle Sommerfelt, vil du gjøre en tjeneste for Norge, kan ikke du gå imot legalisering av cannabis, for da kanskje vi kan få legalisert alt til neste år? Ja, det høres ut som et mission jeg kan ta. Så kan du sitte på bakrommet her og viske meg og høre hva jeg skal si. Ja, det virker som at ikke du trenger så veldig mye visking, det virker som at du har tenkt over mange ting allerede selv. Men til et annet også problem mellom Europa og USA, hvis jeg skal sammenligne det, det er jo Nassim Taleb har skrevet i Trinsen alle bøkene som påpeker han det her. Det at i USA, og det her med å være at det er så mange rike personer som består av 1%-eren og så videre. Men hans poeng er jo at det at du er veldig rik eller har en enorm formue i USA, er noe helt annet enn å ha det i Europa. For i USA så er utskiftningen av de rike mye hyppere og mye større. Du er sjelden på toppen i USA som en av de rike, mektigste personene, for variasjonen og utskiftning av selskaper og den økonomiske dynamikken er mye mer at det er mye mer flyt i pengene da, enn i Europa hvor var det han drar frem som eksempel at det er liksom det aristokrati med enorme arvede summer som går i familie til gjennom generasjoner av penger som ikke beveger på seg i samme måte som de gjør i USA da, gjennom business, mens i Europa så er det mye mer gamle penger som sitter fast som fortsatt er blant de rikeste menneskene. Utskiftningen av de rikeste menneskene i Europa skjer veldig mye tregere og på en lavere frekvens enn i USA da. Det er hans poeng hvis jeg summerte det opp. Jeg synes at til Nassim vil jeg si at ja, men
problemet med den type konsentrasjon av penger som det man ser og som teknologien har muliggjort, ikke sant? For det, før så var det slik at hvis du skulle ha drive med stålverk, så ville det i alle fall være noen 10.000 mennesker som jobbet for deg, men nå kan tre ungdommer med laptopper skape et selskap som har vært milliarder av kroner og trenger egentlig ikke ansette noen flere, ikke sant? Mm. Problemet med den økonomien er at du veldig avhengig av å ha skattevilje blant disse menneskene, på grunn av at det vil, når så mye penger ender opp på så få hender, så har de sterke insentiver til å unndra seg beskatning, og det har de gjort med stor entusiasme. Så når du ser på beskatningen av Microsoft og Apple, når du ser hvor lønnsomme de er, og hvor lite de faktisk betaler skatt, hvilken annen bransje, liksom, hvilken annen bransje kunne du satse på å ende opp i den situasjonen? Så sier David Nassim Taleb, ja, men det har ingenting å si, fordi at Bill Gates, han kommer til å gi bort alle disse pengene, så de kommer i omløp i samfunnet, og Bill Gates kommer til å bli akkurat sånn som Vanderbilt, ikke sant? Vanderbilt var en gang i tiden selve navnet som hørtes ut som penger, det var den rikeste familien i Amerika, og så sier han, ja, men nylig hadde Vanderbiltsene hadde et slektstreff. Det er universiteter som heter Vanderbilt University i hvert eneste bydel, eneste delstat i Amerika omtrent, og de hadde slektstreff, det var nok til å fylle opp en fotballbane, og det var ikke en eneste millionær blant dem, som for øvrig er liksom litt spesielt for i USA vanligvis. Han synes det er morsomt for det at hvis du hadde tatt et sånt utvalg, så ville du sannsynligvis randomisert fått med en millionær, men det gjorde du ikke med vennebiltene. Mm. Og så sier han, haha. Mens jeg vil da si at problemet med Bill Gates er at Bill sier, jeg har alle disse pengene, jeg skal gi dem bort. Hvis alle sammen gjør det, så vil enkelte grupper favoriseres veldig. De vil få penger fordi at de anses som verdig trengende. Jeg skriver om dette i boka. Ikke sant? En hver tid så er det offerhierarkier. Ikke sant? Hvis du går tilbake til 1700-tallet i Norge, så er det en spesialstatus for sjømannsenker og folk som har mistet lemmer. Altså enarmede, enebeinede. De er en sånn sett, de fortjener veledighet. Mm. Men ikke andre. Alle andre er drukkenbolter og sjøger, ikke sant? De fortjener ingenting. Og det er jo den nye middelalderen som vi er på vei inn i nå, er at da bør du fanken med å være liksom en sjømannsenke, og ikke en sjøge, altså. Mm. Og hvis enkelte grupper, hvis man skal da privatisere velferd på den måten, og så si at ja, men det er en privat sektor. Det er de private som må se til at det er stipender for at fattige barn skal kunne gå på gode universiteter. Det er ikke statens oppgave å sørge for at snatthovet ditt skal dra på Harvard. Det må noe andre ordne. Mm. Men hva om Bill Gates bare favoriserer visse raser, da? Mm. Eller bare visse type mennesker? Jeg foreleste en del internasjonalt. Jeg var på Hamilton College i Upstate New York. Mm. Et veldig, veldig godt college. I Norge så kan jo alle navnene på Ivy League-universitetene, men divisjonen under er jo helt fantastisk høy kvalitet. Og så snakker jeg med en av professorene der, og så sier han at vi hadde en diskusjon i fakultetet om mangfold, og vi kom frem til at vi måtte få mer mangfold. Ja, men det var jo spennende, sa jeg. Og så sier han ja. Men så gikk vi gjennom, og så vi på studentmassen, og så vi at vi hadde alt for mange jøder, og så hadde vi alt for lite menn fra hvite arbeiderklasse. Ja. Det er nesten ingen menn fra hvite arbeiderklasse som får komme inn på dette ekstremt prestisjerike college-et. Litt overrepresentert av afro. Det er litt for mange svarte, alt for mange jøder. Så hvis vi skulle liksom vært mangfoldige, da, så burde vi bli kvitt ganske mange av jødene og erstattet dem med evangelsk-kristne menn. Mm. Og i det øyeblikket de ble klar over det, så ble det mangfoldsprosjektet lagt i en skuff. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig ble det det. Men det er det som er mitt poeng. Det er ikke, jeg forsøker ikke å gjøre et politisk poeng her, jeg bare forsøker å gjøre et generelt poeng om at i en situasjon hvor velferd privatiseres på grunn av at vi synes at det er topp at Bill Gates har så mye penger, så er det enkelte som vil tape. Og det at du ikke var blant taperne forandrer ikke på det faktumet, og der er noe av grunnen til at amerikansk politikk er som så, at vinnerne sitter og sier at vi er alle vinnere, mm. Mens en del folk sitter og sier, nei, det er vi ikke. Og så sier de, hold kjeft rasist. Mm. Og det gjør folk bare enda mer sure, for det er liksom, du mener at du har en legitim ting å være grinet over, og så kommer du å bli anklaget for å være moral, at det er en moralstilt kortkommende som er problemet her. Mm. Folk blir gærne av det, ikke sant? Og den, dessverre så tror jeg at også europeisk politikk nå kommer for en periode, ikke for alltid,
dette ikke, vi ikke på vei mot krig, vi bare på vei mot en politisk brytning som kommer til å være utrivelig i mange land. Heldigvis i Norge så tror jeg at dette kommer til å gå bedre enn mange steder, på grunn av at Stortinget, politiske partiene, klarte å håndtere FRP på en mye bedre måte enn de nye høyrepartiene har blitt håndtert andre steder. De fikk en vei inn, det ble gi og ta, og så viste det seg at FRP kunne sitte i regjering og være et ansvarlig parti uten at noen ting veldig stort gikk gærent, kanskje litt mer nyhetssaker, men ingenting som var skadelig. Og det, også normaliseringen av FRP gjorde, normaliserte FRPs velgere, og så fortsatte vi videre frem igjen. Sånn er det ikke i de fleste europeiske land. I de fleste europeiske land så er det en stor og ganske sint minoritet som står utenfor og dundrer på portene, og er sinte på at de blir misforstått med vilje av de folka som har klippekort på Dagsnytt 18, eller tilsvarende. Mm. Og da snakker vi alt fra Spania, Italia, Hellas, oppover. Frankrike, Tyskland. Ja, også, ja, hele Mellom-Europa. Ja. Mm. Så ja. Det var litt av en monolog. Det var litt av en monolog. Det var liksom sånn, jeg kjente jeg måtte la den synke inn. Ja, jeg tenkte, jeg følte et øyeblikk der som at, du vet, jeg skulle så gjerne vært, din store drøm er å få lov til å holde sånn kosseri, på altså, søndagskosseriet, ja. På basis, de har sånn bibelkosseri da. Mm. Ofte så tenker jeg at jeg kunne klart det der bedre. Ja. Når man får den følelsen der, det er da man må sette i gang med en gang før man mister lysten på det. Jeg vet. Jeg er jo sånn fyr, jeg er sånn notisbokfyr. Jeg liker best å skrive for hånd. Jeg har to-tre bokhyller stappfulle av bare notisbøker som jeg har fylt opp med sånne tanker da, om ting jeg burde skrive, og dette må jeg sjekke ut. Men kanskje når jeg blir gammel skal jeg begynne å lese mine gamle notisbøker og sette i gang med alt det arbeidet jeg hadde planlagt. Du kan jo gjøre det i podcastformat da. Podcasteri, eller hva, skal du finne et nytt begrep av det der? Ja, kan det bli en på engelsk og norsk? Gjør sånn der som de norske tv-seriene gjør. Gjør det på begge språk, så har du kjempedistribusjon, vet du. Ja, men problemet er også nå opp på ditt nivå vil jo kreve en så... Det vil kreve så mye arbeid fra min side at jeg egentlig bare tenker at det er bedre at jeg kan få lov til å være med på podcasten, og så kan jeg lytte til alle de andre podcastene du har hatt, for du gjør en flott jobb, altså. Jo, tusen takk for det. Det er jo, du er en god venn av Asbjørn, eller er du... Nei, det holdt jeg på å si, ikke bare fra Ola Asbjørn Næss. Kjenner du han godt? Nei. Nei? Nei, eller jeg kan ikke si at jeg kjenner han godt. Vi kjenner hverandre, men det er... Du kjenner Nassim bedre. Jeg kjenner Nassim bedre, for han kjenner jeg personlig. Asbjørn kjenner jeg bare på, fra Facebook. Det er jo sånn, det er moderne vennskap, men vi er et veldig nært Facebook-vennskap. Ja. Vi har liket hverandres post mange ganger. Det er der Facebook-spillet der. Synes du det er rart, eller er du tilvendt hele moderne... Har det siste 10 året gjort deg liksom sånn... Dette her er sånn det er nå. Facebook, vi liker, poster, tomler opp. Vi er voksne, smarte mennesker som gjør på en måte samme som 13-åringer gjør. Da. Tomler opp og emoticons og liksom sånn der. Tenker du over det? Ja, jeg tenker over det. Men så jeg var blant de første som fikk Facebook, for dette startet på Harvard, og så gikk det videre til Cambridge. Og vi var i den aller første bølgen da det bare var liksom visse universiteter som kunne ha Facebook. Så jeg har jo drevet på med dette her siden hva? Tidlig på 2000-tallet. Jeg tar det til etterretning. Så jeg er ikke den type konservativ. Alt var mye bedre før, da vi liksom kunne treffes i kirkekaffen. Ja. Kanskje ikke, aner ikke. Dette er den måten som vi forholder oss til. Det fine er at jeg kan holde kontakten med massevis av mennesker som jeg ikke hadde hatt kontakt med ellers. Folk som jeg har truffet, og som det er så hyggelig å bare kunne ønske folk gratulere med dagen, uten å liksom invitere dem på julelunch. Og uten å glemme det. Ja, ikke sant? Men jeg ser jo også det at nære vennskap og dype samtaler av den typen som er viktige samtaler, av og til så må du si ting som ikke er sant, eller som du selv tror på. For å bli mer klar over, eller for å forstå dine egne tanker. Da, ikke sant? Og det er jo det å ha en tillitsfull, intelligent samtale med en venn, som jeg er så heldig at jeg har en venn, er utrolig viktig. Og det er jo også for sånne smarrogante tullinger som meg, så er det også veldig viktig å kunne være, mangel på bedre ord, sårbar da.
ikke liksom kle seg I panser og si at dette min mening. Yes. Har du lyst til å gå håndgang over det? Mm. For da blir, du over et lende der det handler mer om hvem best til å debattere oss to. Jeg ganske sikker på at jeg bedre enn deg. Mm. Men dette sant? Stemmer det ikke? Dette en god idé? Og det vanskelig på Facebook, og det veldig vanskelig interaktivt, for dette, det ikke noe at når vi kommuniserer, det jo også med en god venn, så kan du lese en rykning I munnviken, eller et øynene litt åpnere enn ellers, om du har vært interessant, eller om det tankevekkende, eller om du ferdig med å fremføre noe som din venn synes urovekkende, eller bare ganske enkelt på jordet, liksom. Mm. Og det nyttig, synes jeg. Ja, jeg helt enig. Det der, men viktigheten å ha et godt vennskap med I hvert fall. Det trenger ikke være mange mennesker, det kan være en person. Jeg har jo en god venn som så jeg føler at det som både utfordrer meg, tester meg og smartere enn meg og som hele tiden når jeg skal komme legge opp noe nytt på bordet da, noe jeg har lest eller hørt så tester jeg meg selv også at greier jeg faktisk å forklare det her. Har jeg skjønt det? For det en ting sånn der som han Naval Ravikant, jeg vet ikke om du kjenner til han. Mm. Han hadde jo gjort med Tim Ferriss der om dagen, hvor han snakket om det her, og det her å vite om ting og kunne ting. Da. Kan du navnet på det, eller vet du faktisk hva det? Altså, kan du navnet på den fuglen, men vet du faktisk hva det sånn, som en organisme? Vet du hva den gjør, hvor den lever, hva den spiser? Eller kan du bare navnet på den, og hvor den trekker fram og tilbake? På en måte? Så det der med å forstå ting og kunne forklare det, det jo sånn, spesielt her, litt av det gøye jeg synes med podcasting, jeg skal prøve å forklare ting jeg har lest, eller hørt fra andre, og så merker du sånn, oi shit, dette var mye vanskeligere enn å sitte og rable på Facebook, slette litt, editere, flytte setninger. Nettopp. Så det en fantastisk øvelse, og den må trimmes da, den sosiale, skal vi si, intellektuelle debattnerven eller skillen. Ja, men det også noe av grunnen til at jeg synes at det har vært så gøy å skrive den teologien, så jeg har skrevet primært fagbøker. Jeg har skrevet 5 fagbøker på engelsk. Mm. Som inngår I en akademisk diskusjon med mine fagfeller. Det å skrive disse 3 bøkene har vært mye mer gøy og mye mer utfordrende. Fordi når du vet hvem mottaker så kan du bruke masse jargong. Du vet at alle som leser denne boka vil vite hva det og det og det jeg tenker å forklare. Mm. Mens hvis du ønsker å kommunisere noe som komplisert til vanlige mennesker, til moren din og til alle andre, så må du velge dine ord med omhu, og også kommunisere på en sånn måte at ikke folk føler at du snakker ned til dem. Mm. Og jeg kom frem til for en tid tilbake at den beste måten å kommunisere med mennesker på vår art gjennom å fortelle historier. Og det kanskje ikke så overraskende for at alle sivilisasjoner har bundet opp sin egen historie og gudebilder og allting som har vært viktig for dem har alltid blitt kommunisert gjennom historier. Mm. Det et eller annet som fungerer for oss med det. Og derfor så har jeg reist ut I Europa og snakket med folk og formidlet dette som reisebrev på sett og vis. Mm. Ikke tungt nok til at Nassim synes at dette liksom vitsig en gang. Mm. For han vil ha tall og data. Liksom det å påpeke paradokser ikke noe som han så veldig interessert I. Ja. Men jeg synes at det så utrolig gøy å få den mottagelsen som bøkene har fått. For når den appellerer til fetteren min som hummerfisker på Vestlandet og til en professor ved UiO, så får jeg et kjempekick, at jeg liksom klart det å skrive noen ting om noen ting som viktig, som fungerte for begge to. Mm. Og da det, men det er veldig tidkrevende, og så trenger jeg fått så mye hjelp av venner til å lese og til å diskutere. Mm. For du må ha noen som nære nok til å si at Aslan, nå du bare en arrogant drittsekk. Liksom. Det der, hvorfor bruker du, hvorfor sier du på den måten? Så du sier her at jeg mer utdannelse enn deg, ikke si det på den måten. Ok, så du får sånn, både sånn språklig og kvalitetssjekk hos de du stoler på oss. Og også liksom det fint å kjenne venner som husker hvilket år hvis Tyskland sluttet seg til NATO, for jeg var liksom, jeg var ganske sikker på at det var 55, så jeg skrev 55, så var det 57. Så det ikke sånn der, det jo så mange som får kritikk på at de tar liksom kopi av liksom Wikipedia, at mange av de tingene de skriver og sånt. Og så skjønnlitterære forfattere jo vi tatt I det. Jeg vet. Jeg tror at jeg åpenbart det å drive med plagiat veldig mye mer arbeidskrevende enn det å være original. Mm. For hvis du skal drive med plagiat, så må man jo på en eller annen måte finne ut
hvordan du ikke skal bli tatt. Og på statsvitenskap så fant vi ut at noen av disse her små geniene hadde kopiert ut Wikipedia, og så hadde de lagt inn skjulte punktum i teksten, og da klarte ikke programvaren vår å ta dem. Så at du trykker en punktum, så gjør du punktum med hvitt, og så gjør du neste bokstav small, så ser det ut som at det er bare et space mellom to ord, men det er et punktum, men det vil da maskinvaren lese, og vil lese det som at det er, liksom, du skjønner bare hva jeg vil. Som jo er kreativt, og en utrolig dårlig måte å bruke tiden på, for det er også, det er en forskjell på det å vite ting og det å ha kunnskap, og kunnskap ofte er noe du selv eier, og det krever refleksjon. Du kan ikke gå, det finnes ingen måte å komme seg fra informasjon til kunnskap uten å gå gjennom de intellektuelle prosessene, og det å bruke den tiden du burde ha brukt på faktisk å lese læreboka, og gjøre denne kunnskapen til verktøy i din kiste, som strengt tatt er hvorfor du studerer statsvitenskap. Dette er ambisjonen for alle involverte parter. Så bruker du tiden på hvordan kan jeg finne en måte å lure spyware, nei, dette plagiat. Det er litt så trist nesten, synes jeg. Ja. Det er bortkastet. Ja, liksom, det er jo kanskje noen ser på liksom skolen som sånn der, en slags portal, da. Bare kommer jeg gjennom dette her, så kan jeg virkelig bare, så åpner seg et marked, altså da, at man legger ikke, man er ikke genuint interessert i det man faktisk studerer, da. Det er vel så enkelt som det, tror jeg da, når man går til det skrittet og gjør det. Og som journalist også, med journalistene som bare copy-paster at de er, jeg vet ikke, altså den der, at det er latskap som jo, det er tidkrevende latskap, eller? Jeg tror det er tidkrevende latskap, og så er det en del evneløshet, ganske enkelt. For det er også den gruppen som har liksom, som jeg ser mest prekariat i Norge, er nettopp journaliststanden. En gang så var det å være journalist, var et veldig velansett og ganske høyt betalt yrke, som det bør være. Men så ble det så jævla mange av disse journalistene, og så forsvant lønnsomheten ut av finansieringsmodellen, i alle fall fra avisene. Og så begynte man å drifte sånn sted som VG og Dagblad på underbetalte vikarer, som gjør det som en sånn grumsete mellomland mellom utdanning og arbeidserfaring og det å gjøre faktisk en jobb. Og de som kommer opp nå, jeg blir så trist over å se hvor dårlig språkmestring de har, for du vil jo tro at, men du har jo valgt deg et yrke der du skal leve av språket ditt. Har du ikke mer respekt for dette? Der for meg så er det som å se en håndverker som lar verktøyet sitt ligge ute i regnet, og som sier, jeg liker god hammeren hvis det er litt rust på den. Liksom sånn, du leste i Dagbladet, så var det en person som hadde skrevet at, som trodde at en fyrbøter var en person som jobbet ved et fyr. Som jeg synes er søtt, men ikke tyder på god språkforståelse. Og det er jo også, liksom det å ha et godt nok vokabular til å kunne skrive engasjerende, tenker ofte på veilederen min i Cambridge, som er utrolig en gentleman på alle mulige måter, alltid veldig høvisk, veldig mild-mannered, som de sier. Men når han brukte ordet fuck, så brukte han det jo som et sjeldent og veldig verdifullt krydder til bruk i en veldig spesiell rett. Og det gjorde sjokkeffekten, var jo akkurat slik han ville ønske det. Det liksom, han brukte dette vulgære ordet kanskje en gang i året, men han hadde det på hyllen sin. Og det er jo, sånn, jeg har en ambisjon om å være. Da. Det også, å ha ordet på hylla som du sjelden bruker, men som du har for hånden når du trenger det. Da. Hva er dine ord der da? Mine ord, gud bedre. Hva er ditt fuck? Hva er mitt fuck? Nå skulle jeg kopulere er jo en er jo et, kopulere, ja. Kopulere er jo, ja. Mitt, er jo mitt fuck. Ja, det er det. Men det er jo når akademikere knuller. Ja, ikke sant? Kopulerer. Ja, for vi knuller ikke, vi kopulerer. Vanlige folk ligger sammen. Elsker. Jeg sier ofte til kona, skal vi elske? Nei, nå skal jeg ikke komme inn på privat her. Men man kan alltid tilby. Jeg tror at de fleste menn føler seg litt sånn ubekvemme med det ordet. Knulling? Nei, elsking. Jeg lager humor ut av det. Fordi det blir sånn der, hvis man bare stikker hull på den ballongen der, så vil du virkelig elske, liksom. Eller så skal vi gå og elske. Det er sånn, da blir det et sånt såpedrama. Ingen har lyst til det. Nei, ikke sant. Og så blir det også liksom, det blir veldig forventningspress. Ja.
Nei. Og så høres det ut som det tar veldig mye lengre tid. Ja, ja. Altså, det er jo ingen som har lengre. Nei, ikke sant. Ja. Så jeg tror at min gave til podcastens lytter er kopulere. Vil du, har du lyst til å kopulere, kan du si til kona di, og så kan du både få gleden av å ha sex og vise at du har et større vokabular enn din utgårde. Dette her synes jeg du skal skrive om, altså. Jeg synes du skal ta deg et sånt velfortjent sånt, hyggeår, hvor du bare tar et sånt skriver det så top of mind, og så kommer det her ut uten noe sånn redaktør inn i bildet. Jeg vet ikke, sånn som det er så fryktelig, liksom, for at, jeg har jo valgt et lite forlag, Dreier, og det, liksom, hemmeligheten er at jeg sa til forlaget at jeg vil ikke ha e-poster der du spør meg om jeg er ferdig med boka. Mm. Jeg trenger ikke å bli maset på, og jeg hater å bli maset på. Jeg trenger ikke noen leser på boka, fordi at jeg skriver den boka jeg har lyst til å skrive. Mm. Jeg trenger ikke en eller annen litterat til å fortelle meg hva slags bok hun eller han skulle ønske at jeg skriver. Så jeg vil ikke ha det. Jeg vil bare korrekturen, og så ikke noen masing. Men så har disse bøkene solgt oss, så jeg vil liksom bli forfulgt av andre forlag. Åja. Og jeg er så dårlig på å si nei, ikke sant? Som vil sette i gang et nytt prosjekt. Så pitcher meg, liksom, det var en som sa, du, har du lyst til å skrive Per Sandbergs biografi? Og så skrev jeg tilbake, jeg har aldri snakket med før det. Nei. Så skrev jeg tilbake, nei, aldri. Hilsen Asle. Han synes det var uhøflig. Jeg synes det var uhøflig å spørre. For det er uhøflig at det var sånn kort svar og ikke noen emoticons og hele pakka da, eller er det sånn? Nei, jeg synes at det var akkurat, den type svar du får senere hvis du driver på å ta kontakt med folk du ikke kjenner til å spørre om de skal skrive P. Sandbergs biografi. Ja, det er helt på sin plass. Men jeg synes jo det er sånn synd at vi ikke kan si nei punktum lenger, for det er det største. Der du er arrogant, du er kjip, du er kortfattet. Jeg har jo begynt på det, nei punktum. Ja, og jobbmail og sånt, og folk tar jo det ille opp da. Ja, folk tar det ille opp, også, men det er liksom at vi liksom skal bli dratt inn i en sånn der, og at jeg skal beklage over at jeg sier nei til, liksom, hvorfor i all verden tenkte du at jeg skulle skrive, hva tenkte du da? Mm. Men så jeg blir liksom masse bra forlag til å skrive bøker for dem, fordi det å skrive bøker er jo en jækla bra deal for forlagene. Hvis jeg skriver en bok som selger liksom, totalverdien for den boka, kanskje 3 millioner kroner, mm. Så sitter jeg igjen med 300 000. Sånn. Ja, det er jo helt sinnssykt, men der kommer det til å komme en forandring. Der føler jeg musikkbransjen har virkelig gått faktisk i bresjen. Da, Nassim har gått i bresjen. Nassim tok og sa liksom at det du skal gjøre med disse bøkene er at du skal ha de utlandsrettighetene. Det fikk jeg for mine bøker. Mm. Så forlaget skal ikke ha noe med det å gjøre, og så gir du det ut på eget forlag. Så til neste år så kommer alle disse bøkene på engelsk. Du kan kjøpe den på Amazon, flott oversatt, og jeg skal ha hele profiten. Det der høres helt riktig ut. Da. For de som ikke er innvidde, og jeg er jo ikke spesielt innvidde i bokbransjen heller, men det er vel en sånn, hva er vanlig køtt for en ny, for hvis du skriver en krim, da, så er det sånn kanskje 10, 90, 20, 80 eller noe sånt. Da. Ja. Ja. Og da kommer det sånn der, noe som heter, hva heter det, sånn recouping også, hvis du kjenner til det. Nei, fortell. Nei, det er jo, det er kanskje mest i musikkbransjen, men det er hvis forlaget eller plateselskapet bruker veldig mye penger på å markedsføre det, så skal de ha de pengene igjen da. Gjerne et forskudd da. Mm. De gir deg et forskudd, så skal de ha de pengene tilbake igjen. Men de kommer inn via din 10-20%, ikke via brutto inntekt av prosjektet. Ja, men det er akkurat det som er, det er akkurat sånn forlagene driver. Ja. Men det er liksom, jeg er jo... Som du vet, så har jeg en tykk rød stripe, jeg også, og jeg synes det er fint at jeg skriver på et forlag som gir ut massevis av bra bøker, bøker som jeg er glad for at gis ut, og bøker som jeg leser, mens mange andre ikke leser. Jeg synes det er fint at Dreier Forlag gir ut disse bøkene, og jeg synes også det er greit at Dreier Forlag må få det til å gå rundt, blant annet å gi ut mine bøker. Good. Ja. Så jeg har ingen krangle med det, jeg har ikke tenkt å gå til... Liksom, til en av disse her nye pop-forlagene som frister med høyere satser og sånne ting. Mm. Jeg synes at det blir for glatt. Ikke sant? Men det Nassim sa det var at her har du nummeret på My Guy i Texas.
han gjør en kjempejobb, han, og the book is going to look better. Ja. Det kommer det sikkert til å gjøre. Så nå vi i gang med å få oversatt, så jeg har en oversetter som på gang til svensk, en oversettelse til tysk og en oversettelse til engelsk. Og den svenske bare gir jeg bort, for jeg vil bare veldig gjerne, liksom, jeg forstår det en risiko for dem også å ta seg og oversette, så, hvis, så hadde vi bare avtalt på at hvis dere tjener mer enn 300 000 på dette, så skal jeg ha denne prosentsatsen. Hvis dere tjener mindre, så bare behold det. Men på engelsk så gir jeg det ut selv hele smøla, liksom, og får det ut på Amazon og får det oversatt. Og, ja, lydbok før du aner det. Og, hell yeah. Kanskje jeg kan få Nassim til å lese den. Det hadde vært jævlig. Nei, men du vet hva? Jeg hørte liksom... Jeg hørte Total Recall, som biografien til Arnold Schwarzenegger, ikke sant? Ja, jeg hørte den i en annen podcast. Ja, ikke sant? Han leser første kapitlet, og det så bra. Men så gadde han ikke å lese resten av boka, og det tror jeg for at han ikke har skrevet resten av boka. Resten av boka ikke spesielt god. Nei. Men det første kapitlet om oppveksten i Østerrike, I grew up in Austria. Fantastisk. Helt fantastisk. Anbefaler alle. Er det da han snakker om den sånn, det, tyskerne sånn... ikke fornektelse, men gjemme bort 2. verdenskrig-historien, at man skulle ikke snakke om det. Gjerne fortell noe om... Nei, Arnold Schwarzenegger blir født i Tal i Østerrike. Faren hans har vært politisoldat, var politi før krigen, vært politisoldat på Østfronten. Så han vet bare at han har en far som drikker seg snydens en gang i uka sammen med de gamle kameratene, som en veldig hard mann. Men han vet ingenting om krigen. Og så sier han at liksom senere når han kommer til USA, så blir jo veldig mange opptatt av at faren hans var i SS, stemte ikke, men veldig opptatt av disse nazi-greiene, og så sier han at, ja, men fra mitt perspektiv så, vi kunne ikke snakke om krigen. Det ble ikke snakket om krigen. De allierte beslagla alle bilder, alle fotoalbum, alle dagbøker, allting fra nasjonalsosialistiske perioden skulle bort, og det ble ikke snakket om, og det var også det, budskapet fra de allierte om at dette ligger bak dere, og vi skal ikke gå tilbake der. Men så blir det jo en kjempestor sak når barnegenerasjonen til nazistene innser hva nazistene hadde gjort, og det virker jo da ganske forbannet suspekt at man ikke har snakket om dette. At pappa ikke har snakket om hva han gjorde på Østfronten, det er jo ganske suspekt, ikke sant? Mm. Så denne forglemmelseskulturen blir erstattet av en ganske sånn politisert erindringskultur. I Tyskland så blir det jo skrevet, du kan fylle hele bibliotek med bøker av sønner som avsverger sine egne fedre eller mødre for hva de gjorde under 2. verdenskrig, for det var liksom en rite of passage nesten, om å si at du har kanskje et navn som sammenfaller med noen som kjempet for tyskerne, og da må du skrive da boka der du viser at du så visst ikke ville vært med på dette. Det er en sånn døv øvelse, tyskerne får ikke nok av det. Mm. Men så, i kapitlet som jeg skriver om Magdeburg, og det er jo dette kapitlet jeg skriver om Arnold Schwarzenegger også. Mm. Denne tyske erindringskulturen, der man har tatt et veldig amerikansk bilde på 2. verdenskrig, som en gigantisk kamp mellom godt og ondt, og hvor tyskerne er de onde, og man får en akademisk overbygning som man kaller Tetenation, altså at tyskerne er på en eller annen måte spesielt onde. De er en overgrepsnasjon. At de alle sammen har dette hjertet, som, har de i DNA på en eller annen måte, at de alltid har lyst til å marsjere. Mm. Som jo er bullshit. Saken er at hvis du og jeg hadde truffet hverandre i 1920, og jeg fortalte deg at en stor europeisk nasjon kommer til å begå folkemord mot jødene om 20 år, så ville du satt pengene dine på Frankrike. Helt sikkert. Mm. Etter Dreyfus-affæren, helt sikkert. Mm. Ikke sant? Så jeg unnskylder ingen. Jeg bare sier at den type historiske erindringskultur er feilbarlig. Og har gjort at moderne tyske selvbilder på mange måter er umulig. Det er ikke sant at jeg ligger søvnløs og tenker over dette, men jeg tror at individer og nasjoner har en ting til felles, og det er at de bør ha et positivt selvbilde. Mennesker som har et positivt selvbilde er ofte bedre for fellesskapet enn mennesker som hater seg selv. Og selvforaktende nasjoner er også problematiske, og jeg er redd for at vi kan se konsekvensene av dette senere når det gjelder Tyskland. Mm. Da jeg arbeidet eller virket ved Norsk ambassaden i Berlin i 2001, så det var rundt den tiden, kort tid før, at Norge
det gikk ut ord fra den høye port i Norge om at vi ikke skulle nevne krigen hver eneste gang vi holdt en tale hvor det var tyskere til stede. Og vi hadde vel ganske greie da, med at vi alltid sa liksom at det er så hyggelig at vi har blitt så gode venner tatt i betraktning de 5 årene, ikke sant? Og så måtte tyskerne si unnskyld også, det likte vi veldig godt. Norge og Nederland var de siste som hadde gjort det. Så vi sluttet å snakke om krigen i 2001. Men de eneste som tyter om krigen nå er tyskerne. Mm. Hver gang de får muligheten, så tyter de om hvor utrolig lei seg de er for 2. verdenskrig. Og det er bra at de er kjempelei seg for 2. verdenskrig, og det er noe som vi bør lære veldig mye av, men det er 70 år siden. Mm. Og ingen av de som beklager har utført noen ting som helst. Og da er spørsmålet, er liksom en sånn gammeltestamentansk greie der at fedrene synder skal hjemsøke, ikke bare sønnene, men også barnebarna, og i dette tilfellet da, oldebarna. Mm. Er det en god måte å bygge en nasjon på? Er spørsmålet. Og jeg er ikke så sikker på om dette fungerer så veldig bra. Og du ser et helt annet Berlin, de fleste nordmenn kjenner Berlin og München, men ta en tur til Magdeburg, så ser du et helt annet Tyskland, et Tyskland som som ikke har det så bra, som ikke har et veldig positivt selvbilde, mye selvforakt, en vanskelig identitet. Ta et bilde fra Magdeburg, sånn, så jeg er jo lutheraner på min hals, så jeg ville i katedralen hvor Martin Luther startet reformasjonen. Ikke sant? Magdeburg var protestantenes hovedstad i Tyskland, så jeg har et stort hjerte for Magdeburg, ble brent ned av katolikkene. Men jeg ville til den katedralen hvor Luther holdt sin messe, den var stengt. Går jeg utenfor, og så står det, utenfor katedralen så står det et monument til minne om Magdeburg-regimentene i de tyske samlingskrigene. Flott monument, veldig vakkert. Mm. Og der sitter da en gjeng med tyske ungdommer med skutere og drikker pils, og hver gang de er ferdig med å drikke med en ølflaske, så knuser de flaska mot monumentet. Og det er liksom et hav av brune glasskår rundt monumentet, så det er tydelig at det er liksom en vanlig ting å gjøre. Det vil ikke forekomme i Norge. Det vil du ikke se. Du vil ikke se at ungdom vil gå løs på offrene til norske soldater, om det er mobiliseringen i 1905 eller 2. verdenskrig eller krigsseilerne. Det ville man ikke gjort. Ikke sant? Og det er en fremmedhet for sin egen historie i Tyskland som jeg tror kan bli problematisk fremover. Mm. Ja, for det ser de på seg selv. Altså, eller inngikk det her i gullbrikkespillet, researchen din og sånn, og snakket du med unge tyske menn eller kvinner om det her? Ja, jeg pratet masse med, jeg er jo germanofil og snakker tysk, og er fascinert, veldig glad i østtyskere, for det er jo også litt av en ego, for at østtyskere hadde norsk TV, så folk av vår generasjon, da, veldig mange av dem har kjenner mitt samfunn veldig godt. Yes. Og du får en annen type dialog ganske enkelt med østtyskere. Og de har også et litt annet syn enn vesttyskerne på krigen og slike ting. Hvordan da? Østtyskland betalte krigsskadeerstatning. Etter at de hadde nederlaget 2. verdenskrig, så kom sovjetrusserne og plukket med seg hele fabrikker og transporterte hele jernbanelinjen ble sendt østover. En av de største bedriftene i Magdeburg, Zinkhytte Magdeburg, altså zinkfabrikken, er fortsatt i produksjon i Kazakhstan. De betalte krigsskadeerstatning, og på mange måter så følte de at de hadde gjort opp for seg. De hadde blitt bombet i stykker, og allting som ikke var bomba i stykker tok russerne. Og at det var en slags rettferdighet i det, om at de led, men de gjorde opp for seg. Og når da Tyskland ble slått sammen i 89, så møter de et Vesttyskland som ikke føler at de har gjort opp for seg, og som er helt uinteressert i det østtyske perspektivet. Ja, det finnes knapt noen nasjon som noen gang har bundet sin eksistens opp i en idé i like stor grad som Østtyskland var bundet opp i antifascisme. Antifascisme var Østtysklands grunnleggende idé, og det gikk igjen i alt, i ikonografien, i politiske taler, idealer. Slik var det ikke på samme måte i Vesttyskland, helt riktig. I Vesttyskland var det en hel del nazister som gjorde det veldig skarpt etter krigen, uten at man gjorde noe særlig med det. Det ville ikke skjedd i Østtyskland. Men for østtyskerne så er det jo fornuftstridig på sett og vis at man da blir påført et skamkompleks og et skyldkompleks som de følte at de vel var ferdige med. De hadde gjort rette i forhold til dette. De hadde betalt krigsskadeerstatning. De hadde hele tiden minnet seg selv på at fascismen var problemet, og da bli liksom ført inn i en annen kultur der de skulle være onde fordi de er tyske.
fremmede for mange østtyskere. Men det ikke bare østtyskerne. Tyskland har blitt et fremmed land for veldig mange som lever i det landet. De kjenner seg ikke igjen. Og dette noe som jeg selv, mange av de menneskene jeg har snakket med, men som jeg hører også fra fra kolleger som kommer hjem til landsbyene sine, og så forteller de om møter med mennesker og hvor mye Tyskland har endret seg. Mange lurer på om man har gjort de riktige valgene, både i forhold til migrasjon, europeisk integrasjon, og føler at Tyskland på en eller annen måte er ferdig med å renne det mellom fingrene som sand. Mm. Og det er ikke av det gode. Jeg tror at nasjonalstaten er jo ja, det er rammen for allting som er godt her i verden. Det er rammen for demokrati, for markedsøkonomien, for rettsstaten, yes. Men det er også et identitetsfellesskap som gir individene mening, som gjør at jeg tror alle sammen har et behov for å føle at vårt lille liv, da, mitt og ditt, er en liten skjerv, en liten del av noe som er mye større. Et byggverk som har en mening. Mm. Et lite tannhjul i et stort maskineri som på en eller annen måte produserer noe som er godt. Noe som er vakkert, noe som er riktig. Jeg tror at det er viktig for mennesker, og det tilbyr ikke det liberale Europa, ikke engang litt. Det man får fra akademia er stort sett selvforakt nå. Mm. Det er det som... For vår egen historie. Det er selvforakt i alle. Selvforakt for hudfargen din, selvforakt for at du ikke er for din seksuelle orientering, selvforakt. Mm. Liksom, det er en sånn vold... Og så, saken er at hvis jeg tror at man skal være veldig forsiktig med å kritisere mennesker for den de er. Du kan ikke forandre hudfargen din. Du kan ikke forandre din seksuelle orientering. Du kan, og derfor så liksom la, ikke gå løs på det. Og ikke hvem foreldrene dine er, ikke minst. Nei, ikke hvem foreldrene dine er, eller om du er født inn i en pengesterk eller en pengefattig familie. Det er ikke noe som du kan så veldig mye for. Og den moderne skammen som manifesterer seg på millioner av ulike måter, utallige ulike måter på, i ulike kontekster, er det noen av det som har blitt noe kjipt med vestlig sivilisasjon. Mm. Jeg vokste opp på 80-tallet, for meg så er jo dette fullstendig uforståelig. Jeg skal liksom være konservativ, og jeg synes alle har blitt så jæklig snerpete. Men er det ikke bedre? Men hvordan ser du humor for det? Altså et punkt jeg har her, hvordan du ser på Europa nå faktisk i 20-årene dine versus nå, det ville vært interessant å høre. Og da tenker jeg sånn, noe vi ikke snakker om, og kanskje ikke man snakker så veldig mye om, er jo humor. Altså, så britene har jo alltid for meg da, liksom, hatt humor, mens man sier jo at verdens minste bok er liksom tysk humor. Og så videre. Jeg vet ikke, er det med din kobling til Tyskland og din liksom, research-intervju, altså, er det noe humor blant unge tyskere? Ja, men jeg synes at det er alltid så morsomt at nordmenn sier det. Vet du hva? Nordmenn har tysk humor. Vi later som at vi har britisk humor. Vi har ikke britisk humor. Vi har ikke det? Nei. Vi har tysk humor. Lystad Mjøen, sånn KLM-humor, ja. Eller Fleksnes, eller Olsenbanden. Alt dette er tysk humor. Tyskerne er like. Det er litt vulgært, og det er litt sånn skinkelklatsje, liksom slå seg på låret når du ler. Liksom. Og liksom, gjerne litt underbukser, gjerne litt sex. Ja. Det er det vi faktisk ler av. Men så er det jo sånn at vi også skulle jo ønske at Monty Python hadde kommet ut av universitetet i Trondheim eller noe sånt. Mm. Men dette er jo... Ikke sånn, det kunne bare oppstått i Storbritannia, for deres humor er et produkt av et elitistisk samfunn, der de er elitene, og hvor man har et utdanningsideal som er et helt annet enn vårt, der du starter med å studere the classics, ikke sant? Du begynner å studere Homer og gammel gresk. Så de har en liksom, du kan ikke lage Life of Brian etter å ha gått på Westerdals. Mm. Du må ha litt mer substans enn det. Ja. Og norsk humor er som tysk humor, ganske sånn lettfordøyd og vulgær. Jeg trives godt med den. Men jeg er litt enig, da, for liksom det jeg savner kanskje mye med dagens humor er jo at dramaturger som jeg liker, da, de sier at komedier og humor skal jo være gjerne sånn kritikk av samfunnet, eller kritikk av deg selv. Altså, det må være kritikk av noe, da. Du må være sint på et eller annet, fordekt måte du greier å presentere på en utrolig morsom måte. Men jeg opplever jo at liksom, mye komikk og humor nå er ikke liksom basert på, liksom, på noe kritikk eller sinne, det er liksom bare fjas. Da. Og jeg vet ikke liksom om det er jo noe med den der systemkritikk er jo sånn,
vanskelig å gjøre humor på. Jeg tror det krever veldig mye, og det er jo det jeg synes britene er gode på, liksom, og kanskje få frem at de er, altså det er en viss selvironi i befolkningen, og det er, sånn, er ikke det en sånn veldig dårlig tegn for en nasjon, liksom, hvis du ikke har selvironi, eller det er for en gruppe mennesker som ikke har selvironi, du vet jo nøyaktig hvilke grupper det er, og det er, sånn, det er ikke mennesker du føler deg sånn veldig sånn, komfortable rundt, fordi de er gjerne sånn sår på hvis du sier feil ting, det Men nå må du slå deg selv på kjeften, liksom. Mener du at selvironi er noe du ofte støter på i Norge? Altså, du liker å omgå sine landsmenn. Selvironi er jo ikke et veldig fremtredende trekk. Har du sett den selvironiske Erna Solberg i det siste? Hvis du har sett henne med å hilse? Nei, det har jeg ikke gjort. Nei, og hvilke politikere har du, eller hvilke prominente nordmenn er liksom... Vedum. Ja, Vedum. Men så som Vedum har jo heller ikke, så som Vedum er jo god på det, men han har jo ikke elevert det til en kunstform, for så som det self-depreciation handler jo også om, det er jo et skjold. Det er ikke et sverd, det er et skjold. Der du, jeg sier det først, derfor så kan ikke du si det. For da er det jo ufint hvis jeg sier at jeg har dårlig ånde og kler meg som en 7-åring. Så fremstår du bare som ondsinnet hvis du påpeker det samme. Og så er det jo det om at det Vedum ikke helt forstår er at det skal ikke være sant. Det skal jo ikke være sant. Det er jo, jeg har tilbake lenge nok blant britene sagt at så det beste er at jeg skal si at jeg kan si at jeg har dårlig ånde og kler meg som en 5-åring, fordi at jeg er stolt av tennene mine og jeg kler meg veldig bra. Du må aldri tro deg selv på tærne heller. Dette er litt sånn above vår kulturelle pay grade. Dette her er noe som du må ha hatt et imperium og et klassesamfunn i noen hundre år før dette er tilgjengelig for deg. Jeg tror det alle liksom, god humor måtte være en sånn liten sannhet i bunnen av, ja. Er det ikke noe sånn da? Altså, i alle fall i bunnen av satire så må det være et element av sannhet. Jeg skulle jo gjerne sett at jeg likte veldig godt ironigenerasjonen. Jeg synes at Utiver Hage og sånne ting var høydepunkter i norsk humor, og da, på en eller annen måte så var det at en gruppe mennesker traff tidsånden, og så ble det veldig, veldig morsomt. Og du ser jo det som om førstegangstjenesten, som er mye mindre politisk og mye mer sånn flåsete, men det treffer tidsånden på samme måte. Jeg skulle gjerne sett at vi også fikk komikere som kunne holde et speil opp for samfunnet vårt. Jeg skriver ikke om det i boken, det jeg skriver om er at forfatterne våre gjør det så visst ikke. Ikke sant? En gang i tiden så var det sånn at når vi kom i en brytningstid, en tid som var uforståelig for mange, sånn som den tiden vi er inne i, så hadde vi våre litterater som ferjemenn. Vi hadde Vinje, vi hadde Bjørnson, vi hadde Ibsen, og vi hadde, liksom, til og med Hamsun, som tok opp, for det var den tendenslitteraturen, ikke sant? At man tok opp reelle problemer, skrev om reelle utfordringer i samfunnet, for på en eller annen måte å prosessere ting eksternt før det skjedde inn i din egen familie. Veldig nyttig. Det er derfor man kaller det moderne gjennombruddet, ikke sant? Det var litteraturen som var ferjemenn for det moderne gjennombruddet i vår kultur. Men, og nå er vi gjennom et nytt gjennombrudd, om det ser ut som at vi har liksom klart å kjøre taunusen rett gjennom stueveggen vår, er på vei ut på jordet, men ok. Men hvor er forfatterne våre? Ikke sant? Vår største forfatter, Karl Ove Knausgård, som jeg er nesekrus i min beundring for, han er en stor forfatter. Men hva slags litteratur skriver han? Hva slags relevans har Knausgård for alle andre? Ikke sant? Det er jo dialektisk navlelo. Han søker seg innover, innover, innover for å spørre hvorfor er ikke Karl Ove lykkeligere? Og så er det jo sånn at man et eller annet sted i sjette bind så får jeg liksom behov for å ringe han opp og si, men hva lover grunnen til at du ikke er lykkelig er fordi du skriver bøker? Kan du ikke bare komme deg ut og leve livet ditt? For ikke liksom hele tiden være så jækla selvbevisst, ikke sant? Les mer Nietzsche, det er jo hele pointet med Nietzsches supermenneske er jo at det ikke hele tiden ettergår seg selv og hele tiden forsøker å korrigere seg selv. Det er hans Superman, eller overmenneske, er et beist.
Det et dyr som spør seg selv like lite som løven har samvittighetskvaler etter å ha nedlagt gasellen. Mm. Like lite har, så går han rundt og spør seg om det var rett eller dårlig. Ikke sant? Bare å være, sånn som Heidinger skriver om i Sign of Tight, ikke sant? Det å være i øyeblikket. Mm. Jeg tok og intervjuer en borgerkriger, en ung mann som kjemper i den ukrainske borgerkrigen, som var med å kjempe mot russerne, skriver et kapittel i Gullbrikkespillet, så spør han, ikke sant, hvordan var det? Alle menn har spurt seg selv spørsmålet, stilt seg spørsmålet, hvordan ville jeg holde sammen i en krigssituasjon? Mm. For det er et regnskap som er interessant, og du er veldig usikker. Du vet ikke, for du må nesten i situasjonen for å vite, er du en av de som kommer til å klappe sammen? Mm. Er du en av de som kommer til å stikke av? Enda verre. Eller er du en av de som kommer til å like dette? Så han beskriver det som at, liksom, han sier liksom at du ligger der, du har ingen anelse om hva som skjer, du vet ikke om du er i ferd med å vinne krigen eller tape krigen, du vet ikke hva som skjer 100 meter den veien, du vet ikke hva, det eneste du vet at han, nå kommer det noen, og de er kommet for å drepe deg. Mm. Og du er lykkeligere enn du noen gang har vært. På grunn av at allting som har skjedd før, allting som skal komme, det er borte. Mm. Du er bare i øyeblikket, og det som har oppmerksomheten din er definitivt verdt å være oppmerksom på. Og, liksom, og klokka slutter å tikke. Liksom, plutselig så er du bare der, og du er trent for dette, og dette er hele ditt vesen er rettet mot kamp, død, drap, overlevelse. Ikke sant? Mm. Den type øyeblikk inntreffer ganske sjeldent i et liv. Nesten alle som har skrevet doktorgrad har opplevd det. Et øyeblikk, liksom, det er et øyeblikk når du er nesten ferdig, og så liksom, at du plutselig har sittet og jobbet i 12 timer uten å spise, uten å tenke på noen ting annet. Du har nesten vært som en del av, liksom, av computeren. Mm. Det er fantastisk på mange måter utmattende. Men det er jo Knausgårds problem er at han, liksom, jeg vil ikke at Knaus skal bli liksom the blonde beast. Det vil jeg ikke ønske på han. Men han er litt for langt unna. Han er for langt unna. Han er for mye antitese til Nietzsches overmenneske. Det er jo sånn, er ikke det sånn helt essensen av dramaturgi, og for å finne liksom sann karakter, så må du sette karakteren under press. Ja. Ja, og det er jo liksom, hvor ofte er liksom man selv blir satt under press, da, som du sa i sted, det er jo ytterst få ganger i livet, men det er jo den der... Men, men jeg vet ikke, det kommer jo an på hvordan man lever livet, så jeg tenker sånn at de hadde en sånn liste over sånne der 20 things you should do before you die, jeg hadde gjort liksom 19 av dem før, og det var ikke sånn der liksom altså danse inn for tene, men det var liksom snakket om liksom brekket et par bein, jeg bruket 19 beinbrudd i løpet av livet, liksom, og det, har du vært i en krigszone og nesten blitt skutt, jepp, har det... Og det er jo så jeg har kanskje nedsatt risikoforståelse i det at jeg aldri har vært veldig redd for å dø. Mm. Og resultatet er jo at jeg har tilbrakt en del tid på sykehus hvor jeg bare har gjort noen dumme og farlige ting. Stakkars moren min. Stakkars moren min. Og det er jo ikke sånn at, liksom, at den sanneste innsikt er det, at det er den du får når du kjører ut i en elve med en motorsykkel. Men det er gøy da. Ja. Men hvor mange ganger har du blitt satt sånn, altså at, for det er sånn det klassiske eksempelet da, som jeg alltid leser, er sånn der, den brennende bilen, er du, når du blir satt under press, går du og redder personen, eller feiger du ut? Jeg redder personen hver gang. Ja. Så er man den helten man tror man er jo gjerne det som man vil, og det er jo sånn der, for å finne ut liksom karakteren din er, hvor er det liksom på en måte, hvor mye press kan du sette til under, og hva velger de A eller B? Skjønner du, det er viktig, liksom, hva var det franske forfatteren som sa, Balzac det, som sa at oppskriften på lykke er å være lat, hvordan var det nå? Ja, lat og dum, tror jeg det var. Altså ignorant? Ja, ignorant, lat og dum. Men hvis dumskap mangler, er alt tapt. Du må være litt grann dum for å gjøre sånne ting som er åpenbart farlige. Ja, jeg skjønner. Kan man skedulere litt dumhet på kvelden også? Sånn, se en dårlig film, for eksempel, er det også innenfor? Litt sånn lykkeoptimalisering? Jeg synes jo at så du hopper fra det å redde barn i en brennende bil til å gjøre et dårlig valg på Netflix. Ja. Lykken er komplisert, da. Jeg tror jo... Lykken? Ja, men ikke sant, der har du problemet. Ikke sant? Du snakker om lykken, men saken er at dette er jo sånn... Mm. I vårt samfunn så
i fravær av en himmel, i fravær av Gud, så har vi sagt at, men vet du hva, det eneste vi vet er følgende, og det er at livets mål er positive følelser. Positive følelser er livets mål. Så ting som gir deg positive følelser er bra. Mm. Og resultatet er for eksempel Netflix, ikke sant? Netflix er jo det er veldig lav innsats for deg, og du kan reise rundt hele verden, og du kan også få liksom hjernen din stimulert liksom av alle de, liksom om det sex eller vold, eller hva enn du ønsker å få stimulert denne kvelden, kjærlighet, ømhet, omsorg, ikke sant? Alt det der. Du kan faktisk taste inn kjerneordene på Netflix, og de finner det. Liksom. Men jeg tenker om noe annet, da. Jeg tenker, snakker om et levd liv, ikke sant? Det å leve livet med åpne øyne, uten å være så utrolig redd. Jeg tenker mye på det, for jeg oppfostrer at vi har unge barn på samme alder. Mm. Så, hva er jobben som foreldre? Jeg anser jobben som foreldre er ikke bare det også, liksom å gjøre, sette dem i stand til å starte på universitetet, for det det egentlig som de fleste foreldre tenker. Men det også å være lykkelige. Og hvis pointet ditt med barneoppdragelsen er at du skal sette barna dine i stand til å være lykkelige. En del av det er å ikke være redd. Mm. Det å føle... Motstand. Ja, nei, men, liksom bare ikke, men det å føle at dette er min verden, liksom, være litt av Zlatan Ibrahimovic, da, jeg er Zlatan, hvem faen er du? Mm. Ikke sant? Og det... om det gir seg utslag i heroisme, jeg er ikke noen heroisk type, men jeg er litt dum og vil, liksom vil ofte trekkes. Jeg er den typen som løper mot lyden av kuler, jeg har alltid gjort det. Mm. Men så jeg er fortsatt den gutten da, som alltid liksom synes det er spennende. Mm. Men livet består jo av veldig mange tilfeller der det også tar en sjanse å utsette seg for en ny opplevelse. Det å snakke med mennesker du har veldig lite til felles med, det gjør deg til et bedre menneske. Det er veldig sånn, det er en veldig merkelig greie. Alle de tingene du har sagt nå, det innebærer jo, det er en fellesnevner der da. Det er jo det der å, du vil ikke kunne oppleve noe, eller komme på veien til lykke, eller hvordan skal si det, uten å ta noe risiko. Og det der er jo, dette her er for eksempel, dette her er jo ikke noe lett prosjekt, dette podcast-prosjektet her, å skaffe gjester og holde på, og styre på kvelden og holde på, og oppdra barn til liksom at når du forlater deg når du 18 år, så det er ikke noe lett prosjekt det heller. Så det er, liksom, det er jo kampen, altså, jeg tror det er veldig mange av de små prosjektene med høy risiko danner en slags på en måte, lykkestrøm som kikker inn på de rareste liksom, anledninger, men det er langsiktige, skal vi si, hva skal jeg kalle det, emosjonelle investeringer, jeg vet ikke, mangler bedre ord. Ja, emosjonelle investeringer, men det er mye mer enn det, liksom, for det, så på et individnivå i din familie så er det ikke sant, for gutten din da, ikke sant? Jenter liker interessante gutter bedre enn uinteressante gutter. Mm. Det å være skolert, det å være utdannet, det å ha opplevd ting, gjør deg til et mer interessant menneske, og alle liker mer interessante mennesker bedre enn uinteressante mennesker. Den som har et litt annet perspektiv, ganske enkelt. Ikke sant? Mm. Så det er sin egen belønning. Men denne risikoaversjonen som manifesterer seg gjennom hele samfunnet, der jeg kjenner også på det, at jeg tenker liksom at sønnen min er ute for å lete etter Pokémons på gravgården, vil han i går da. Så sier jeg, kjempebra, bra. Kjør på, ikke sant? Men så er det en del av meg som tenker, kommer han til å bli kjørt ihjel på veien hjem? Jeg har jo også den angsten, ikke sant? Men jeg tror veldig mange oppdrar for barna sine med en helt uakseptabel lav risikoterskel. Hvis det er noen sjanse for at en meteoritt kommer til å treffe deg, så skal du ikke gjøre det. Men saken at vi lever mye tryggere nå. Pinker har jo rett, ikke sant? Sjansen for at noen kommer, at du kommer til å miste barn på en tragisk ulykke er veldig lav nå. Mm. Men vi er kommet i veien for oss selv. For liksom når da den generasjonen av barn som aldri har fått prøvd seg å tryne ned fra trær eller fjellbrygger eller gjøre farlige ting, da, som jeg har alltid vært veldig glad i å gjøre farlige ting. Når de da blir voksne, så blir det jo de samme jæklene som sier at nei, nei, vi skal ikke selge sperm, vi skal ikke selge cannabis, vi skal ikke, liksom at det er den eneste lista de fører da. De fører ikke liste over hva vi skal føre. Liksom, når du spør, ja, hva skal vi leve av, så sier de mose. Mm. Ja, du brukte ikke mye tid til å tenke på det. Ja.
Du bruker all din tid på å tenke på hva som farlig i et jækla trygt samfunn, og det tror jeg et problem for ikke bare Norge eller for familier, jeg tror det et problem for Europa. At den der viljen til gå ut og ta fremtiden i nakkeskinnet og riste den, den her, liksom, den, kall det heroisk da. For liksom, vi stormer stort sett ikke inn i brennende biler, men det heroiske i å ta en sjanse, ikke sant? Det å starte noen ting, det å fanken med å prøve å få det til, gi blanke i alle andre, ikke sant? Det noe vi mangler i samfunnet vårt. Og det tror jeg, der tror jeg faktisk at det mer nurture enn nature. Jeg tror at barn kan gå begge veier, og disse stakkars ungene mine, ikke sant? De har enda ikke forstått hvor sprø pappa de har. Liksom, de har jo fra, liksom selv treåringen har jo vært med liksom, inn i det de kaller spøkelseshus, da jeg har dratt det med inn i så mange rasfarlige ruiner. Kona mi bare står og rister på hodet, ikke sant? Men hun har liksom, stakkars kona mi har også innfunnet seg med at liksom, hun finner trøst i at jeg alltid har vært sånn. Hun har kjent, vi kjente hverandre i 10 år før vi giftet oss, og så skjønner jeg, jeg visste jo hvem jeg giftet meg med, men... Ikke sant? Ja. Ja, det er det der, jeg synes man skal, det eneste jeg backer er der hvor nedsiden, da, tilbake til vår venn Taleb, hvis nedsiden er så total sånn at du bøster da, at ungen din dør. At det, på en måte, hvis du kan ikke sikre epletreet, men sikre den bratte trappa. Ja. Ikke sant? Altså derfor på en måte det er en det er ingen vei tilbake igjen. Hvis de faktisk faller ned i trappa, så dør de, mens epletreet det brekker din arm. Det må de gjøre, og de må få kjent på følelser, de må få lov til å gråte, de må få lov til å få kjenne smerte da, og bli ekskludert, alle de tingene her som... Ja, så må de ikke bli overvåket hele tiden, det liksom for saken er at dette, ja, det er jo veldig spennende debatt. Vi snakker jo om at ja, de er neste generasjon og at alt dette skal bli deres, ja, hvorfor oppfører vi oss som om de skulle være stebarn som vi har lav til, som vi tror at jeg kommer til å stjæle sølvtøyet med, alle sammen blir behandlet på den måten. Men bare det å gå ut i skaven på egen hånd uten at mor og far vet hvor du er, eier deg, ikke sant? Og det er jo det som jeg, kanskje jeg skiller meg fra andre, er at for meg så er Europa helt nytt, for jeg ser det for første gang. Jeg synes det er fantastisk, jeg synes det er spennende, jeg ønsker å vite mer, for jeg vet at det fantes generasjoner som har bygd dette, og at de er åpenbart ikke første menneske som har sett det, men jeg synes at det er en sånn tåpelig greie. Jeg har aldri vært interessert i å lete etter urfolk på Andamanøyene, fordi at ikke de er i kontakt med hvite. Good for them. Bra. Gratulerer, jeg skal holde meg langt unna. Men det også, og neste europeisk historie, det er en så utrolig rik, det er en så rik, mangfoldig palett. Det er så utrolig mange farger som ikke finnes i vårt eget samfunn, og erfaringer som ikke vi, som vi på mange måter har glemt, men som ligger der, og som gjør deg til et mer interessant menneske. Og det er også gjør det veldig mye lettere, det å ligge før du skal sovne. Det var så utrolig mye du kan tenke på. Så jeg kjeder meg aldri. Nei, jeg kjeder meg aldri. Det er faen meg ikke. Altså, det er sånn der, jeg kan ikke huskes. Altså, jeg kjeder meg. Jeg har aldri kjeder meg. Nei, jeg tror nok at du og jeg er mer like enn... moren min skulle nok ønske at jeg var mer som deg, som tenkte nøye gjennom alle negative konsekvenser før jeg falt ned, vet du. Når jeg er 97, så falt jeg ned på fjellklatring oppe i Tromsø. Falt 180 høydemeter, brakk ryggen, 3 brudd i huet, åpne brudd i begge anklene, brakk sternum, det ble tjukke bein i brystet, brakk nesten alle ribbeina. Et år på Sunnaas, ikke sant? Du har masse metall i kroppen du nå. Jeg har masse piper som bare det. Og det var bare liksom som at tenkte at vi kunne komme oss ned fortere uten tau. Og det gjorde jeg jo. Det gjorde du, definitivt. Hele veien ned dalen, vet du. Landet en snau her, da. Jeg synes det er sånn fint også. Ikke, der har du en bokprosjekt der også. Ny liv. Asle Toje er ikke så interessant. Jeg håper at jeg skriver bøker som folk finner interessante, men jeg selv er jo ikke så interessant. Det blir jo å gjøre det om til en superhelt da, et eller annet sånt. Så. Ja, men skulle jeg, du og jeg vært et slags sånn dynamisk duo da? Ja, klart. For jeg er ikke den typen du er. Ja, men, så du ville være da den vismannen, mens jeg var liksom mer loke eller noe sånt kanskje?
Nej, jag tror jag landar ju alltid på ternekast 4. Jag är aldrig på extremen, så jag hade ju bara gått ner den där skrenten. Men du firar ner med tau, så tar jag ut. Jag tar en god tur runt med en podcast och så ses vi nere. Ses på båt. Ja. Ses på båt. Jag tänkte på så kunde du det här jag tänkt på flera gånger, så hvis du hade varit i fångenskap i bara ett hull då. Kunde du på något sätt bara varit i det hullet och levt så på något sätt låtsas det var sån humanitära förhåll då. Och vi tog kedjor oss alla som vi sa nettopp. Hade du brukt liksom det år eller två där? Jag tänkte på flera gånger hade jag kokt upp några böcker, några idéer, tänkt över livet, liksom att vara isolerad då eller ville för mig varit som det att vara isolerad bort från alla, alltså följt mig fanget att jag vill bli lika fucka huvud som alla andra. Det är vanskeligt att säga, så som jag skrev ju Gullbrikkespillet då coronan rammet för att jag har en väldigt travel vardag. Mycket e-post, mycket telefoner, mycket sånt. Och så plötsligt så blev det stille och då fick ju jag möjligheten till att skriva den här boken, så även om jag var inlåst med familjen min då, så det är lite annorlunda än det scenario du skisserar. Jag liker schacknovellen till Stefan Zweig. Har du läst den? Nej. Schacknovellen är helt fantastisk, för schacknovellen startar med att det är vi är på ett cruiseskip på väg till Brasil. Stormästaren Magnus Carlsen aktig är på båten och alla sammen har lust att se han spela schack, men han är inte där för att spela schack. Och så tänker du att de ska sätta upp ett paradespill varpå då en helt fullständig okänd koncentrationslägerfange blir utvald till att spela, och så berättar de historien om att han har då blivit satt på i isolat av en auktoritär stat och är i färd med att bli gärn. Han sitter och han kvärnar över allting han kan och allting han kan läsa, men det är också en väg till galskap på sätt och vis. Så du och jag vill slita, hvis jeg har rätt så vill vi slita, det tar 2 veckor och så sitter vi och skriker Homer mot väggen då. Men så är det en av förhörarna hans som han ser på i frakken till en av dem att det är en bok där, så han klarar att få snäcka med sig den boken, och så är det en bok av de största schackpartierna i mänsklighetens historia. Som han då sitter det är enda han sitter isolerad, snackar inte med någon andra människor, så pluggar han alla dessa, och så blir han då till slut när han blir lösgjort, så ligger han på brisken och skriker schackträck mot väggarna. Och är i färd med att rehabilitera sig då han blir sänd på detta cruiseskip och möter stormästaren. Jag berättar inte vem som vinner kampen. Schacknovellen till Stefan Zweig. Det går ju en schackserie på Netflix i dessa dagar också, Queen's Gambit. Ja. Har du varit bort i den eller? Jag tror jag så de första 15 minuterna, men så att jag är så inte för mig. Nej, jag har inte bytt att se det. Jag blir så sensitiv mot identitetspolitik, och det är så som du borde ju inte intervjua mig, för att hvis jag märker ett snev av identitetspolitik så är jag så skruvad. Ja, samma här. För jag märker det i sista säsongen av Fargo. Jag vet inte om du har sett det, men det är så mycket från Hollywood nu som bara spises upp, följer jag av. Nettopp det, identitetspolitik, du märker det på serien med en gång. Ja, men liksom, för det var en sån stund att liksom, vad var det som skedde med Nordic Noir? Vad skedde med Nordisk Krim? Det var ju en av de största exportsuccéerna som någonsin har litterära exportsuccéerna någonsin. Varför döde Nordisk Krim? Väl i följe de som var stora fans av det var att det blev så politiskt korrekt att med en gång du mötte på den heterofile vita mannen med blont hår, så visste du att du mötte mördaren oavsett hur osannolikt det var. Han har borrat sig genom jordens kärna från Kina för att döda dessa barna. Det är alltid han. Den homofile är det inte. Det är inte kvinnan, och det är så visst inte invandraren. Nej. Och problemet är att det gör bara kulturen mindre intressant. Jag syns det är otroligt mycket bättre att se på brittiska ting, för att de klarar att förhålla sig till ras på en konstruktiv måte. De flesta av oss har ingen problem med att advokaten är svart eller gul eller vilken hudfärg hon eller han måtte ha, eller om hon är lesbisk. Det är ingen som har något problem med det. Jag tränger inte att få det stoppet ned i halsen. Yes. Men hvis du klarar att bara introducera disse menneskene som ett vanligt människa som spelar sin roll, primärt advokat, men också säkert lesbisk och svart eller whatever, jag har ingen problem med det. Men hvis jag ska då skoleres i att en person som ligner på mig ska introduceras som sådär i Amerika, jag ska alltid en vit man som då det ska opponeras mot, liksom, så kommer med sina uthållliga rasistiska, och så må hun kämpa för sin värdighet. Och gud bedre skulle inte jag sitta och se på Fargo. Och där gillar jag. Jag är på min första säsong av Sopranos nu, eller första gången jag ser Sopranos, och det du är heldig. Ja, jag känner mig som en väldigt heldig man, och vi tar oss god tid genom, och det som är så fantastiskt, jag såg The Wire också första gången för 3 år sedan. Av en eller annen grund så har de bara
det 90-tallet for meg var, jeg tror jeg så på andre ting da, tydeligvis da, og 90-2000-tallet. Du visste Torleif Dahls kulturbibliotek da, vet du. Jeg har satt så på 24 og Jack Bauer og masse drit, ikke sant? Så nå, men nå er jeg jo endelig tilbake på det greiene her da. Det som er så fint med det, det er jo en ting at føles litt tidløst, men at det er så bra som hypen sier at det er, og at det er så lite politisk korrekt, at det er så lite identitetspolitikk, det er alle karakterene er rasistiske, de har dårlig moral, verdier, og det er bare, det er så utrolig komplekse, og du føler at disse menneskene her, de er helt ekte da. Du føler at alt du ser i tv-serien, dette her er sånn de menneskene ville vært i det virkelige livet da. Uten liksom at de har tilpasset liksom, altså casten med den og den. Det skal være sånn der, det må være balanse her, det må være kjønnsbalanse, vi må ikke fremstille kvinner eller innvandrere. Så. Alt det føler jeg liksom, 90-tallet og begynnelsen av 2000-tallet har den fordelen. Da. Ja, og så synes jeg problemet med den sånn politisk korrekte underholdningen er at de innleder en debatt de ikke vil ta. Mm. At de sier sånn er det. Mm. Og så, men la oss si da, at er det sånn? Er hvite mer rasistiske? For liksom, du fremstiller nå hvite, alle hvite som veldig rasistiske. Stemmer dette? Skal vi ta den debatten? Nei, vi vil ikke ta den debatten. De bare står og hiver ut en del kontroversielle påstander som egentlig ikke er noe annet enn å stipulere et offerhierarki. Det er den transseksuelle, samiske, afrikanske kvinnen, muslime kvinnen, er på toppen. Mm. Og så beveger vi oss nedover der, og på bunnen så finnes den hvite campingferieturisten, ikke sant? Som kanskje også er kristen. Da er det på bunnen av det. Og jeg er egentlig ikke så veldig interessert i å være med på den reisen i det hele tatt. Jeg tenker ikke i den type hierarkier. Jeg mener at vi heller bør forholde oss til alle mennesker på samme måte som så loven gjør. Da. Mm. At det er forbrytelsen som er problemet, ikke hvem som er offer eller hvem som er overgriperen. Liksom. Og der, jeg tror at amerikanerne virkelig har spist seg til bunns på sin egen kransekake når du ser på. Jeg nevner det i boka. Jeg har sagt det mange ganger nå. Ja, men jeg liker det. Ja, men, i Davos-kapitlet så har jeg et underkapittel som heter Kjendiser i snøen. Engelskmennene var så fantastisk fine. Så engelskmennene de kom jo til Davos det året for, virkelig, og det, for å handle. Så det, under slagordet Britain is open for business. Fordi liksom, de skal jo ut av EU, så de er veldig åpne for business. Og, så blir, liksom, og de var bare så sure over all identitetspolitikken, for allting som foregikk var bare Greta Thunberg. Ikke sant? Mm. Og det er jo... Liksom, jeg tror ikke at dette er en veldig bra måte å gjøre det på, fordi at det er også et samfunnssyn som ikke tåler innsigelser. Det er et samfunnssyn der vi skal settes på skolebenken, eller alle skal settes på skolebenken og bli belært når vi bare forsøker å bli underholdt. Mm. Samtidig som at det er ingen som er villig til å ta debatten på en ordentlig måte. Da. Jeg tror at det skaper bare masse fremmedgjøring av det og sånn. Nå var det disse... Hva var poenget mitt som jeg skulle si om kjendiser? Jeg tenkte du skulle si et eller annet om James Bond igjen. Nei, jeg skulle si noe om Oscar. Det som er interessant er jo det at i takt med at Oscar-utdelingene har blitt mer og mer politiserte, den siste så var det var taler for Black Lives Matter, for latinos, for svarte, for, ja, du kan hele lista for klima, allting som er godt, ja. Og mot allting som er vondt, republikanere, NRA, Trump, ikke sant? Og tallene for seere har bare kollapset. Mm-hmm. Og så vi er i forhold til meningsmålingen, så sier liksom, ja, hvorfor vil se folk få på det? Fordi at folk ikke gidder å politisere inn underholdning, og vi trenger ikke kjendiser til å belære oss om deres politiske ståsted. De lever ikke samme liv som oss uansett. Det var Ricky Gervais der, som hadde tidenes rant på det der. Ja, altså i boka så er jo essensen av, eller the greatest hits fra det rantet er faktisk med. Ja, ok. For det er jo det som er det liksom det mest bizarre av oss. Det er bare kjempebizarre, liksom. For du har de rike, og så har du har pengefolka, og så har du de mektige, du har statsministerne, og liksom, så har du kjendisene. Og kjendisene er altså utrolig clueless, ikke sant? Ja. Det er altså når han sier liksom, kan ikke dere være sånn til å holde kjeft i færreste av, de fleste av dere har tilbake mindre tid på skolen enn Greta Thunberg. Ja. Det er jo sant, ikke sant? Og det er jo derfor det er morsomt. Ja. Det er jo satire. Ja. Selv om han har fått masse problemer på samme måte som disse her danske DNA-forskerne, om at han har blitt omfavnet av feil folk, og har da måttet bruke masse tid på å få høyresiden til å bli sur på han igjen. Kulturelle personligheter, altså de har en ganske
det er et ganske bold syn på seg selv da, med tanke på hva slags bakgrunn de har, hva de har gjort i verden av liksom de er gudene våre. Ja, ja, som på en måte, men de er som de er tilbedt som filmstjerner, og så har de, og greier de faktisk da, i stedet for å si sånn, ok, men jeg er egentlig ingen, jeg, altså det eneste jeg gjør er å kle meg ut og utgi meg for å være karakterer, basically da, men mange er utrolig flinke på det og så videre, men hva er det som du får det til bare sånn, å stå opp foran en kamera, lage en dokumentar, holde tale foran enorme forsamlinger, og liksom si at ditt synspunkt, din mening har kommer fra liksom et gjenopptenkt ståsted. Jeg skjønner ikke hvor er du henter den selvsikkerheten eller den. Det er, det er ganske få yrkesgrupper som har divaer. Du finner blant kirurger, generaler og skuespillere, kjendiser. Ja, artister kanskje. Sånn, ja, ikke sant? Det er det samme type ego, ja. Som er veldig opplåst og ganske godt isolert mot kritikk. Og jeg tror ikke at man liksom Jennifer Aniston opplever nok ikke veldig mye kritiske imøtegåelse. En fantastisk øyeblikk i Team America, den fantastiske dukkefilmen der du sier... Eric Baldwin... The greatest actor ever. Så sier han liksom han, we're actors. We're going to present views that we read in the newspapers as our own ideas. Og det er litt sant i det. Liksom, det er jo ikke som om disse menneskene har utdannelse eller hadde tenkt dette selv, men de får presentert meninger de har lest i avisen, hvis de leser aviser som sine egne, så da er det til Davos, og holder veldig sånn tåredryppende og tårevåte innlegg om at verden må reddes for fistula, eller klima, eller ulv, eller hva det måtte være. Da. For de er jo alltid på... Hvis det er hot, så har de meninger om det. Det er jo ikke som om de har meninger om ting som ikke er hot. Mm. Det er jo ingen som kommer og sier at jeg tror at overbefolkning er en stor problem i verden. Det er det jeg har kommet fra. Jeg heter Brad Pitt. Mm. Nei, ikke sant? De er bare meninger om det som man skal ha kule meninger om, og folk er drittleie av dem. Folk er møkka leie av dem. Ja. Men hvorfor? Fordi de er guder, ikke sant, når du leser gresk. Og så har de jo også formidlingsevne over gjennomsnittet, det skal jo sies. Ja, men det er fordi de er guder. De er, liksom, når du leser gresk antikk, når du leser Iliaden, ikke sant, det at Stavros fra Mykonos fikk seg et spyd i magen, det er jo ikke noe som kommer inn i Iliaden. Det er jo gudene som kjemper i Iliaden. Og det er jo gudene er fysiske. De er mennesker, de er menneskelignende, men bare mye bedre. Mm. Og de er manifestasjoner av kollektivet. Achilles er jo ikke bare liksom, Achilles. Han er jo også han er manifestasjonen av de greske krigerne. Mm. Av oss. Hvem er vi? Han er vi. Det er, samme greie som, det er derfor vi har konge. Er jo fordi de er manifestasjoner av kollektivet. Og en stund så holdt vi oss til konger, aristokrater og kanskje også helgene, ikke sant? Der katolske kirken har utviklet en kjempegreie, ikke sant? Nesten uansett hvilken kjip måte du har dødd på, så er det en eller annen helgen som har dødd på den måten. Da. Mm. Og det, uansett, liksom, det er en egen helgen for radiooperatører i forsvaret. De har alle sin egen, ikke sant? Mens vi har også utviklet vårt eget typ, tydeligvis Pantheon, da, der vi ser på kjendiser som guddommelige på en eller annen måte. Jeg tror at det er på grunn av at vi lever i fragmenterte liv, i fragmenterte samfunn, og det er kanskje du må svelge tungt, men sannsynligvis er Jennifer Aniston mye viktigere og mer nærværende i ditt liv enn 99% av nordmenn som du aldri har truffet eller vet hvordan ser ut. Mm. Men Jennifer kjenner du jo på sett og vis. Gjør du ikke? Du har sikkert sett en del Friends. Robert McKee mener jo det at du... Han mener kanskje mer på karakternivå, da. Han er screenplay-guruen. Mm. Sier jo det at jeg får en god karakter, da. Du kan godt si det på en skuespiller, da, for når du har sett skuespilleren i nok roller eller noen settinger, så kjenner du den personen veldig godt også. Men at de beste karakterene kjenner du bedre enn dine egne venner. Ja. Fordi du kjenner liksom de mørke sidene, hemmelighetene deres, alt mulig, og det gjør du ikke med dine nærmeste venner. Altså alle har jo sine hemmeligheter og sine historier som du ikke vet om. Selv kona di, liksom. Så det er sånn at du vet nesten mer om Sopranos-karakterene enn du vet om kona du sitter og ser med. Nettopp. Men så er det også dette andre om... Ikke sant, det er noen ting som er ved oss mennesker som går tilbake til de aller tidligste tidene om dette behovet for guder. Og gudene er alltid menneskelignende. Og det er jo det som, derfor er det så fantastisk med kjendiser, er at de ikke finnes. De finnes ikke på den samme planeten som deg. Du kan kanskje drømme om at du kommer til å møte Jennifer Aniston på Rimi.
du kommer aldri til å møte Jennifer Anderson. De lever helt separat fra oss. De flyr ikke i samme, de flyr ikke i samme fly som deg. De ser ikke landskampen fra samme stadion som deg. De sitter i sin egen boks. Liksom, du kommer aldri til å møte dem. Det er jo det som er hele poenget. Det at de har klart liksom å skille seg fra oss på mange måter som gudene i det norrøne. Høner og Loke og Odin, Thor. De virker ute i verden, og de er menneskelignende, men du kommer ikke til å møte dem. Eller kanskje. Men jeg synes det er et superbra poeng. For bare ta den følelsen av, for jeg følte, det er akkurat det jeg føler når Tom Cruise står i Norge sammen med sånn lokale folk. Altså det er nesten som det er et møte mellom dødelige og Gud. At det, er sånn, det ser nesten ikke ekte ut, for Tom Cruise står ved siden av 2-3 lokale, jeg vet ikke hvor de spiller inn de nye filmene sine og sånt, men der får jeg den følelsen der, at det er sånn, du ser jo ikke de med vanlige mennesker, og når de først ser det, så er det sånn, det er nesten sånn intuitivt at oi, dette her virker jo veldig rart, det er en gud sammen med de dødelige, og så får nesten sånn inntrykk av det. I hvert fall jeg får sånn, ja, men også det er hardt prenta inn da. Ja, det blir hardt prenta inn, og så er det jo sånn som så, ja, men nei, er ikke dette et stort problem for samfunnet? Jeg, kanskje ikke. Kanskje dette er bare en sånn, en måte som samfunnet på en eller annen måte klarer å skape en kollektiv mental mekanisme som holder oss sammen på en eller annen måte. Sånn, det er jo sånn der, både bare Breakfast at Tiffany's, liksom, at vi er uenige om alt, men vi har begge to sett Breakfast at Tiffany's, og vi both kind of liked it, ikke sant, som i sangen. Mm. At det kan, er noe som holder oss sammen. De du skal synes synd på er kjendisene. Det er jo knapt noe yrke som er mer selvmordsutsatt enn kjendisene. Mm. For oss, så vi, de prisen de betaler, ikke sant? Odin offret sitt venstre øye for visdom. Jeg tror at de aller fleste kjendiser ville offret sitt venstre øye for kjendisstatus. Men de offrer realiteten tilgang til det nære, til nærhet, det som faktisk er fint med å være menneske. Og det er sånn som du og jeg er akkurat samme fase av livet, så for oss så er dette veldig, veldig påtakelig, fordi vi har små barn som liker å klemme. Mm. Så vi vet hvor fint det er, og det er sannsynligvis så ville vi offret vårt venstre øye for å kunne beholde det. Mm. Ikke sant? Men det å komme utenfor dette, og så se på liksom, Brad Pitt og Angelina Jolie liksom, som adopterer liksom et par dusin barn. Og så tenker du, ja, du har virkelig ikke forstått hvordan dette fungerer med barn. Liksom, forstår du hvor mye du må investere i dem? Mm. Hvor mye du må investere for å ha en ordentlig relasjon til barn? Og hvor mye dette vil kreve av deg? Du vil finne menneskeside ved deg selv som du ikke vant til, og ting du ikke er god på engang, som du må bare bli god på real quick, det er hvordan det er å være voksen, ikke sant? Mm. Det er altså, og det liksom, å importere i dusinvis tyder jo på at du kanskje ikke helt har forstått dette. Og jeg tror at det er også noe av grunnen til at ganske mange kjendiser ender opp med å dø for egen hånd, enten i liksom sånn belt rundt halsen ulykker, eller at de bare velger å dø gjennom svært destruktive livsføring. Mm. Så det er synd på dem også. Det er kanskje synd på gudene. Jeg er enig. Altså, det er jo, sånn, jo eldre man blir, jeg tror man liksom fantaserer veldig om det som tenåring og 20-åring, spesielt gutter, liksom bare det å være kjent vil liksom løse veldig mange problemer. Sånn, med tanke på damefronten, ting liksom bare detter i fanget på deg, og så videre, muligheter og sånt, men jo eldre man blir, jo mer skjønner man at det, hvilken hemsko det der er å være kjent. Da. Altså, det å kunne gå rundt på gata og ikke folk liksom vet hvem du er, historien din. Hvor Nei, men det er fryktelig ubehagelig. Sånn, så jeg er vel, du kan kanskje kalle en C-kjendis i et lite land. Så ja. Jeg er en... Du er en A-kjendis i dine kretser, da. Men kanskje en C-kjendis hvis du hadde jeg gått liksom, på Fornebu S her? Jeg vet ikke, jeg er en C-kjendis når jeg har vært med på Dagsnytt 18. Det er jo ikke akkurat liksom, dette her er jo ikke... Helt til du prater, så bare, oi, er det deg fra... Ja. Nei, det er jo ikke Oscar-utdelingen, men, ikke sant? Men det er jo liksom, det er også av og til å gå på trikken, og så ser jeg noen se meg, Også, tenker du det? Nei, og så du ser at det er en gjenkjennelse i blikket deres. Akkurat, ja. Og så tenker jeg, jeg aner ikke hvem du er. Og så ser du at de desperat forsøker å plassere deg. Har jeg gått på skole med han fyren? Liksom, og skal til å si hei. Og av og til så er det veldig fint at det ikke er sånn. Å bare være en fyr på trikken som ikke blir sett på. Mm. Det er veldig fint, altså. Ja, helt klart. Og det er jo en sånn, hva heter det, hvis du først har gått inn i det, så kommer du ikke ut av det.
du kan ikke kansellere liksom den kjendisstaten, den der sannsynligvis du dør, og da bare stå på Kiwi, og så har du, får du liksom, du ser og hører oppslag liksom, mens du står og venter på at din tur, bare se, faen, jeg er på å se og høre noe igjen, ja. Ja, ikke sant. Jeg tror at det er fryktelig, fryktelig vanskelig. Så jeg har ikke tenkt å bli så berømt at jeg kommer til å oppleve noe se og høre greier, håper jeg. Men jeg tror at for disse kjendisene som du møter i Davos, det er en desperat, kan du tenke deg en situasjon. Jeg har lest i avisen at mange føler seg som en sånn fraud. Hva heter det? Altså at som bedragersyndrome. Kan du tenke deg noen råere utgaver av bedragersyndrome enn å stå i Davos for åpne kameraer og snakke om ting du ikke engang forstår de grunnleggende elementene av? Å fy fader. Ja, det må være ultimatum. Og du gjør det eget navn, liksom. Jeg er ikke her som skuespiller. Jeg er her for å fortelle deg om klima og CO2 i atmosfæren. Men tror du sånn som Leonardo DiCaprio tenker at han er om seg selv at han er en smart fyr, han har sett, altså det har jo skuespillere, de har jo sett da i hermetegn hele verden, for de har reist rundt og filmet på sikkert diverse locations og sånn. Mm. Men tror han liksom tenker at det er faktisk mer med meg enn du, enn folk vet, at jeg er faktisk en ganske, at, jeg vet ikke, at det er noen skuespillere som kanskje har høye tanker om seg selv, at de er. Det er jo ikke tilfeldig at det er så mye syntologer blant Hollywood. Liksom, hva er kjernen i syntologitroen? Det er jo det at verden består av en stor haug med sånne ekle sauer, og så er det enkelte romvesener som er oss, som er overmenneskene, som har blitt sendt fra en annen planet, så vidt jeg har forstått det, i alle fall. Ja. Så det, liksom, de får jo sin religion som også passer deres eget selvbilde, da. Ja. Ikke sant? Om at det er nok noe litt sånn spesielt med meg. Mm. Som en sidekommentar, så er det ofte blant menn så er det gutter som har fått blitt digget av sin egen mor, at det har vært en svak far, en alt for sterk mor, da kan du få den type psykologisk profil, ja. Der man tror at man er noe i retning av en gud. Og det å være sønn av kjendiser også, det er sønn eller datter av kjendiser også, det må jo være en reise i seg selv også, altså du er entitled uten å ha gjort en dritt. Ja, jeg tror at det er vanskelig, jeg tror at det er forferdelig, og det er som svenskene sier, det er synd om menneskene, og det er synd på gudene. Men bedragersyndromen, jeg tenker meg om, er ikke det litt omvendt at du faktisk... Nei, det er bare... Det er sånn typisk norsk debatt. Du er redd for å bli avslørt. Du er redd for å bli avslørt på tross av at du kan alt dette, og du er kjempegodt kvalifisert, spesielt hvis du er kvinne, mens du tar aldri den debatten om at du er redd for å bli avslørt fordi at du ikke er god nok. Jeg hadde en sånn prosjektlederkompis i NRK. Han gikk rundt, han gikk veldig fort opp i ranken da, og hadde store prosjekter og sånt. Og han gikk på jobb hver dag og tenkte at nå er det en person som kommer til å komme bort til meg og si sånn, du kan jo ikke det her. Altså, hva er det du egentlig kan? Hva har du egentlig gjort? Hva er det du vet om det her? For altså, han ventet på å bli avslørt anytime, da, for han følte ikke han kunne det. Så var det kanskje mer at prosjektleding er jo et sånt vagt fag som alle kan gjøre på sin måte. Kanskje. Ja. Altså, men jeg tror ikke at det er kanskje noe av problemet i dette, er at jeg tror at den type som bedragersyndrom, jeg tror ikke at det er veldig utbredt blant kjendiser. Ja, dessverre. For det krever jo et visst sånn selvbilde å si, ja. Vet dere hva, nå er det faen meg nok. Ja. Nå skal jeg fortelle dere hvordan det henger sammen med klimautfordringen. Jeg har nemlig spilt en film. Mm. Men det er bare å se det der. Følg til meg kaffe der, eller? Du vet hva, jeg har sånn gammel... Den var så vakker. Dårlige nyheter. Det var en veldig liten... hva er det jeg prøver å si her nå? Det er en liten termos. Den må være sånn 80-tals termos. Det er en ordentlig gloss termos. Ja, stjert den av pappa. Så den har jo bare en liten tynn cylinder inni der til å lage en kaffe. Så det var det det var. To kopper. To kopper. Så jeg har ikke mer å by på dessverre. Så jeg tror vi må ned på kaféen her hvert øyeblikk og fylle på. Det høres bra ut. Men hva jeg skulle si, da rant jo bort det siste morsomme kjendispoenget mitt, men det var kanskje ikke vært så mye da. Siden jeg glemte det så fort. Nei, men så er jeg jo spent på, fikk du lest noen ting av Gullbrikke-spillet, eller? Ja, jeg fikk lest skandinaviske hyttedelen. Ja. Så det ble litt sporadisk lesing. Tiggerviner. Ja, jeg måtte cherrypick litt da, fordi det er et eller annet med å lese på mobil. Jeg synes det er så jævlig turn off. Det er kjempe turn off. Jeg glemte å si til at vi må bare ta med signert X hit, men det får vi ta med neste korsvei. Ja, men det er jo så ille. Jeg har jo ingen eksemplar av denne boka, for alt utsagt.
alt utsolgt, men også mine forfattereksemplarer bare forsvant alt sammen, og så forsøkte jeg også å si at jeg ville bestille noen fler, jeg betaler gjerne, og så visste det seg at det var en bestilling som bare måtte legges liksom i køen, da. Så jeg får ikke noen nye bøker før neste uke. Mm. Ok, ja, men da signerer jeg meg opp på det. Ja, men liksom, fordelen for meg, vet du, at jeg litt kontroversiell, jeg litt av motstand, litt grann tagger, det liker folk. Folk liker liksom at det der, folk, nordmenn mye bedre enn det du tror. Nordmenn liker gjerne å lese ting som de mistenker at de kanskje litt uenige. Ikke veldig, men litt. Ja. Og det, så det veldig, jeg har liksom klart å komme ut til et sweet spot, som det heter på nynorsk. Ja. Der er liksom å være kontroversiell, men ikke for kontroversiell. Motstand, men ikke for mye motstand. Og det er jeg veldig, veldig fornøyd med, egentlig. Men det politiske ståstedet tar du opp i en sånn kronikk du skrev, jeg husker ikke hvor det var. Men, Aftenposten. Aftenposten var det, ja. Jeg stod og snakket med Christian Gunnarsen nede, han spilte i episode her, så skulle han dra, og så spurte han, men hvor står du som politisk? Spurte han, så sa jeg sånn. Han jobber for NRK, kan jeg gjette? Venstre? Jeg? Ja. Nei, så sa jeg, her er min sånn case da. Jeg føler meg selv veldig apolitisk, men jeg føler at jeg jåler meg litt til når jeg sier at jeg er apolitisk, for jeg har veldig lyst å være all over the place. Jeg har lyst til å liksom shoppe liksom desentraliseringen til Senterpartiet. Jeg liker liksom, men jeg tror jeg går liksom mot det konservative jo eldre jeg blir. Går jeg mer over på, jeg føler alltid jeg har vært på liksom mer på høyre siden enn på venstre siden, men jeg blir mer og mer konservativ jo eldre jeg blir. Men jeg føler jeg veldig apolitisk at jeg shopper saker i de partiene jeg liker. For en fantastisk idé, for jeg har tenkt på det samme. Ja, men hva sier du der? For jeg opplever at du er jo liksom vaskeekte apolitisk. du har greid å lage et image at du er det, med at du er konservativ apolitisk. Ja, eller sånn. Jeg stemmer hvert fjerde år, og føler ingen behov for å ha noe partilogo på skulderen. Jeg tror at det var en kjempegod idé, egentlig. Jeg tror at, kan ikke vi ta oss og forandre på demokratiet vårt? Jeg tror at den der løsningen med at partiet skriver et program, og så debatterer de hverandre, og så får vi lov til å stemme på ett av dem hvert fjerde år. Hva med om vi kan få lov til å shoppe litt rundt, og at det er vi som bestemmer, da? Er ikke det litt sånn sveitsisk modell, at man har mer sånn stemme... Folkeavstemninger, men jeg tenker mer på... Ja, men jeg tenker liksom at det kunne ikke vært bedre at vi gjorde sånn som du sier, at du kartlegger dine egne prioriteringer, så at men jeg vil gjerne ha en konservativ kulturpolitikk, men jeg vil også ha betydelig løft for de lavt lønte, og jeg vil at det skal beskattes ut av middelklassen. Så vi er desentralisere, så må vi se på kongehuset, og så der krysser liksom på en sånn slags liste her. Men for at jeg tror at politikerne vil veldig gjerne føre populærpolitikk. Det vil de. Problemet er jo ofte at, ikke sant, vi får så mange lag med interesseorganisasjoner og medier og sosiale medier som er mellom velgeren og politikeren, som forstyrrer signalet. At det blir mye støy, men signalet blir ganske enkelt ikke hørt. Jeg tror at det er det som skjedde med for eksempel med migrasjonskrisen. Så jeg da skrev to bøker, og så tenker jeg, å fy flate liksom, her jeg var i Tyrkia før ting gikk helt av skaftet, og så jeg med egne øyne at her var det hundretusener av migranter som var bare bottled up, som hadde endt opp på denne landtungen mellom Bulgaria og Hellas, og ventet, og så tenkte jeg, oi, her må de gjøre noen ting, fordi du har masse migrasjon inn i et Europa midt i eurokrisen, i tung økonomisk krise med masse ødeleggelse, med masse arbeidsledighet. Det er farlig. Det forstod man ikke i Brussel. Forstod de ikke i Brussel. Mm. Ikke sant? Og det var først når de så at regjeringen begynte å svaje som skyskraper under et jordskjelv, at de begynte å forstå, at oi fader, selvfølgelig så fremdeles behandler EU-migrasjon ulovlig innvandring med samme interesse som en sheriff i Mississippi etterforsker drapet på en, eller med forsvinningen til en ung, sort tenåring. Mm. Men de har forstått at det der ble for drøyt. Da. Men hva om vi kan liksom følge din greie? Kanskje vi skal bare snu bevisbyrden, at det er vi som skriver programmet, og så at de tar notater? Og de shopper. Ja. Ja, men for meg som velger, synes jeg det er sånn debut at du finner det partiet som... Du må liksom rangere dine egne saker hva som veier tyngst. Da. Og da blir det sånn at folk stemmer til liksom sin egen interesse, da, og gjerne økonomiske insentiver. Da. Er ikke det liksom,
Eller dagsformen eller vad det är liksom jag tror att politikerna är bara kämpe de är väldigt osäkra på vad som motiverar väljare nu för tiden men Trygve det är väldigt appellerande nu för tiden så det är lite spännande att nu börjar vi få lite som i idrotten politiker överganger det är lite sån övergångsmarknad med politiker att de byter partier och sånt okay, sånt transfervindu ja men det är fantastiskt men sånt som jag då vill jag börja Jeg har ikke noen mening om Bøhle, men jeg helt sikker på at så jeg mener at vi skal investere i Bent Høie. Jeg mener at hvis vi setter Bent i mitt forsvaret, så 220 millioner kroner for Bent en god investering. Jeg vet at han en forsvarsspiller, men på samme måte som Virgil van Dijk, så tror jag att han vill lyfta försvaret vårt. Du snackar sån fantasy politik du nå att du får liksom du kan köpa politiker. Vill inte det varit bra då? Ja, det är den bra. Alltså ingen har tänkt på det än. Jag vet och så liksom med Bent i missförsvaret så Sylvi på vänstervingen. Ja. Väldigt väldigt löpstark. Hur ska du ge de olika politikerna score och såna och hur vad är liksom kampene? Är det det är sån meningsmålinger. Ja, det må bli det, man inte det en annan form för ja, sån kontinuerlig. Kanske vi bör lage ett sånt en manege där det är en Big Brother-aktig manege där de konkurrerar där vi kan följa dem. Jag spökar. Men tillbaka till dig då, det var ju liksom din vad ska vi säga? Alltså jag menar eller upplever att som anmälare journalister liksom placerar liksom lite ut på höger sida. Ja, men det är sån som det det har mer att göra med journalisten än med mig försöker att liksom när Rødt, Hvitt och Blått kom ut så blev jag inte placerad politiskt i det helt att det är bara 10 år sedan så var det ansett för att vara ufint det är på samma grej som med Hamsun att du kan anmäla Victoria utan att förhålla dig till personen Hamsun det är vansverk men så kom jag igenbyrå så blev det bara ett poäng för jag skrev också själv att jag är konservativ och så är han är konservativ helt grejt ja. Men nu så i klassekampen Morgenbladet och i Vårt Land så har de placerat mig på ytterste höjre som jag är bullshit på stylter. Jag är inte på ytterste höjre. Det är ingenting i boka som kunde rättfärdiggöra en sån påstånd. Så det har inte med mig att göra men det har något att göra med kulturvänstre som nu plötsligt uppdagar att liksom det finns inte något mindre tolerant segment i samhället än kultursektorn. Det är ingen annan segment i samhället som är så ivrige på att överfalla och plaga meningsmotståndare. Det finns ingen framtid för dig som skuespelare hvis du säger att du stemmer FRP. Du är färdig. Ja, vi kommer inte att ansätta dig, ikke sant? Och det ser du också i Hollywood att det var republikaner är arbetsförbud som är en bizarr ting allt den tiden halvparten av befolkningen är republikanere, men det förde en våldsam sån moralsk harme och mycket skinnhellighet. Og den gruppen har jo alltid hatt sin legitimitet i det at legitim samfunnskritikk, den gode samfunnskritikken, kom fra Venstre. Og det ga seg utslag i at på NRK så var det alltid sånn at uansett hvor mange innvandrere du ønsket å ta inn, så ville alltid journalisten spørre, hvorfor ikke fler? Mm. Hvis du sier 2 millioner, hvorfor ikke fler? Mm. Liksom, og det finnes ikke noe øvre tall for det, for vi er på venstresiden, det er våre sannheter. Ikke sant? Og det er jo derfor Fredrik Solvang har blitt... liksom galionsfiguren på NRK-skuta. Han er flink journalist, og altså, av og til så sier han, hvorfor ikke færre? Og det plutselig så blir det jo liksom, mens for kulturvenstre som har bundet opp dette som verdier og identitet, så smaker det av fascisme, ikke bare liksom så kommer folk å ha meninger som de er uenige med, men også så oppfattes det som legitim og relevant samfunnskritikk, mens jeg ikke gjør det, fy flate liksom. Mm. Verden er i ferd med å forgå, fascismen har vunnet. Og det triste er jo at de bare gjør seg enda mer irrelevante, for dette er jo ikke 1996 lenger. Hadde jeg blitt kalt høyreekstrem i Vårt Land i 1996, så ville det vært et kjempeproblem for meg. Mm. Men nå er det bare et kjempeproblem for Vårt Land. Så du den dementien de trykket, eller? Det var nesten rørende. Jeg synes de skrev jo selv at det liksom, hvis man skal skrive sånn, de kunne ikke bare tilbytte å pusse skoene til tøyet også. For jeg sendte bare en melding til redaktøren, ikke sint eller noe sånt, og sa bare, det er ikke greit. Jeg vil at du skal vite at jeg ikke synes det er greit at dere kaller meg høyreekstrem. Det går jeg ikke med på. Og det synes jeg at dere skal gjøre. Og dette er, jeg tar kontakt på en høflig og høvisk måte, jeg synes dere skal trykke et dementi, dette er problematisk. Og så sier jeg redaktøren, ok, ja, det var en bokanmeldelse, vanligvis er ikke det mitt, men jeg ser hva du mener, ok. Og det er jo,
jækla streit av dem, synes jeg. Mm. Og da var også min holdning om at jeg er god venn med vårt land og stiller opp på intervjuet med liksom, ikke noen furting. Men de bare, det ble litt anfordret. Liksom. Mm. Og det at de tok dem en tid, det ville de heller ikke gjort i 1996. Så ting har endret seg, og høyresiden har blitt liksom, en viktig del av samfunnsdebatten som det ikke var før. Mm. Altså, jeg har spilt en liten rolle i det, en andre som har bært tyngre og litt mer enn meg. Altså. Ja, er det litt sånn der at det er ikke så symbiose mellom anmelderen og skal vi si, avisen eller media som det var før? Jeg vet ikke, det virker som i hvert fall de som arbeidsgiverne til anmelderne har vært mye sånn, du ser jo alltid på toppen av kommentarer og anmeldelser, og sånn, dette her er skribentens meninger og uttrykk, dette, vi står ikke bak alt dette som står her, og så videre. At det er veldig spesifisert nå, at nå er anmelderen der, vi er bare de som printer dette en mening, kommentar. Vi distanserer oss fra innholdet. Jeg tror det, og det, men det er ikke bare det, liksom det høyre-venstre greia. Jeg tror også at kulturvenstre er i så utakt med samfunnet, at når de setter opp det de har lyst til å sette opp på Nationaltheater, eller lager den filmen de har lyst til å lage, så er det ingen som har lyst til å se det. Og det har pågått en stund. Liksom. Jeg er ikke sånn her motstander av norsk kultur, men jeg ser enhver ny norsk film med dyp mistro og venter på når det starter. Da. Mm. Det samme greiene som vi snakket om amerikansk film, som er sånn ødeleggende, belærende, ja. Som også er en sånn grad av arroganse, liksom at du lager film, og så du nektet deg ikke den liksom greia at du skal klybe opp på din pedestal og svinge svøpene over seerne. Det falt deg ikke inn at du kanskje ikke skulle gjøre det nå. Mm. Men jeg tror at ting er i endring. Vi må ha god tid her. Da. Det er jo ikke som om liksom, at dette øyeblikket er det øyeblikket hvor vi skal gjøre oss med en mening om norsk kultur og hva den var verdt. Ting endrer seg hele tiden, og dette er en del av den endringen. Det er bare fint. Jeg tenker sånn at etter jeg begynte med podcast-prosjektet her, begynte å liksom interessere meg mer, enda mer for politikk, aktualiteter og ha liksom politiske gjester her inne og sånt, og så tenker jeg sånn, fy faen, det er så mye folk, det er så komplisert, og det er så mye å holde styr på, og dette her er lille, lille Norge. Altså, hvorfor foregår det i de andre landene av sånne her diskusjoner, debatter, podcaster, meningsbærere, altså det er... Nå selger du deg selv alt for billig, så kan at det er bare i Norge dette finner sted, nesten. I Norge har ikke offentligheten brutt i stykker enda. Vi er fortsatt i samme rom, vi har fortsatt, liksom jeg møter fortsatt opp på Klassekampens sommerfest, og møter journalistene der til vennlig samtale. Hei, Asle! Også liksom at vi fortsatt har det der, vi er fortsatt uenige om veldig viktige ting, men vi er vennlige mot hverandre. Det, liksom, hvor mange land i Vesten er det fremdeles sånn? De fleste land så ville du ha din podcast som var et sånt ekokammer der du intervjuer mennesker som hadde samme mening som deg selv, mens du er smart nok til å fremstille det som at du er veldig overrasket og liksom at du har lært mye når ting som du selv visste utmerket godt ble uttrykt. Mens vi i Norge så forsøker vi å... Så, det er litt bredere, da, og det synes jeg er kult. Ja, og da, ja. Så jeg tror at vi har noe å lære egentlig resten av verden, eller resten av Vesten på dette. Jeg tror at svenskene har masse å lære av oss om hvordan man skal ha et velfungerende ordskifte. Liksom sånne ting som det som skjedde i Morgenbladet. Det er så utrolig håpefullt da. Feil skjer for fanken. Av og til så tar man for mye dran, av og til så klinner til for hardt. Jeg har gjort det mange ganger selv også. Mm. Men når folk tar kontakt med deg på en høflig måte og sier, det der er ikke greit. At du klarer liksom å trekke pusten mange nok ganger til å si, kanskje han har rett, og fader han har visst rett. Og så sier du, ok, men vet du hva, da sier jeg sorry. Så vi er på et veldig godt sted, sånn debattklimamessig, hva vi skal kalle det. Yes, jeg synes det, altså. Folk tror liksom at, ta NRK da, vårt store mediehus, at det er stappfullt av rødegardister. Ikke det hele tatt. Min oppfatning, jeg har jo jobbet litt på NRK jeg også, er at folk ikke er veldig politiske, at de faktisk er ganske like alle oss andre. Mm. Alle sammen er, liksom vi er på den samme reisen, alle sammen, vi fikk sannsynligvis et politisk parti i arv hjemmefra. Vi har sannsynligvis et eller annet radikalt parti som vi stemte på første gang vi gikk til valg. Og nå så er vi litt sånn usikre på hvor partiene er. Vi liker enkelte partiledere, enkelte folk klarer vi bare ikke. Mm. Men at, det er jo ikke noe samsvar i det. Det er jo ikke sånn at dette er mitt parti, og jeg liker alt ved det.
liker partiprogrammet, liker leder, alt, liker, love the dress. Det er jo ikke sånt, ikke sant? For det er jo sånn der, ja, men jeg synes egentlig at Sylvi er jækla tøff, men jeg hater FAP, ikke sant? Eller, ja. eller at Arbeiderpartiet er mitt parti, men Jonas Gahr Støre er ikke riktig. Vi alle sammen er der da. Så kanskje vi bør lytte mer til deg, og kanskje snu bevisbyrden, og heller la velgerne få lov til å spørre, i stedet for at vi får lov til å velge fra menyen, så kan vi heller be om hva vi vil ha. Ja. Det kan det være, kanskje være sånn at vi måtte si at tre ting, du får lov til å be om tre ting fra politikerne, og arrangere dem. Mm, ja, bruke stemmestederen på det når vi... Ja, så har du å si at vi har da 50 kategorier. Da. Mm. Så du har en diskusjon for hver kategoriene. Så setter du bare 1, 2 og 3. Jeg vil ha... Jeg vil ha en mer progressiv skattepolitikk, jeg vil ha et grønt skifte, og jeg vil ha en strengere innvandringspolitikk. Det kan du ikke få hvis du stemmer på partiet. Dette her må du ta med inn i flere maktrom, vet du. Diskusjonsrom, debattrom, heter det vel. Ja, det er den beste måten å bli utdefinert som en skikkelig koko-gærning, er å liksom begynne å skru på demokratiet. Jeg har noen forslag på tampene, bare sånn... Ja, det er modig. Ja, altså enda bedre ville det være om jeg liksom stensilerte det opp, og så, liksom, og så går jeg rundt og gir det til folk med litt av sånne ville øyne. Les dette! Du bare smyger det inn i boka di, og så gir du sånn, som et lite vedlegg der, by the way. Ja. Du, nå har vi... Ja, fy faen, vi er snart på 3 timers merke her, vet du. Er dette her den lengste podcasten du har spilt i noen gang? Definitivt, jeg trenger ikke å tenke etter engang. 2 timer og 50 minutter er vi på nå. Herlig av fred, slipp meg fri! Ja, nei, vi kan gi oss her. Altså, jeg må jo si det var veldig, veldig stas å få deg på besøk, og bli kjent med deg, ikke minst. Veldig hyggelig å bli invitert. Det viktigste jeg har lært i dag er å ta med litt større termos neste gang. Det må du, altså. Jeg drikker mye kaffe. Ja, og jeg elsker jo kaffe også. Hva har jeg tenkt med denne gamle 80-tallstermosen her? Det er jo kritikk. Det var jo sånn som da jeg så denne 70-tallstermosen, så tenkte jeg, vi kommer nok til å bli venner. Ja, det skal ikke kastes ikke den der. Da har man ikke greid å få til den. Så det er favoritttermosen min. Men jeg tror vi trenger bare 2 termoser da. Neste gang. Det er det jeg har lært aller mest i dag, ved siden av veldig, veldig mye annet. Og jeg gleder meg til å ta fatt på den fysiske utgaven av boka di. Jeg prøvde med telefonen. Den lesingen gikk sånn veldig sporadisk av tekniske årsaker. Det håper jeg at du går og ber om den på ark her på Fornebu. Jeg håper at alle andre også gjør det. For den eneste måten at du får bøker fra Dreier inn i din lokale bokhandel er om du spør etter dem. Og det vil jo veldig jeg gjerne også, for barna mine er så sultne. Ja, ikke sant? Jeg må ta og tjene litt av penger så jeg kan gi barna mat. Og Asle er ikke spesielt interessert i å komme etter Sofie Elise i en sånn ark.no-promo, så gå heller i bokhandelen og spør til boka. Det er det beste. Og så plasserer du under treet, eller gir det til deg selv da. Ja, les den pent, det pleier jeg alltid å gjøre, at du leser den veldig, veldig forsiktig, og så gir den bort til jul. Kjempetriks. Du, tusen takk for praten. Takk for praten.